Ok, da var vi live. Klar for simultan? Hello, hello. Hello, hello. Du skal... Virtuell klubbkveld. Ja. Er det ikke det det blir omtrent? Ja. Du skal være med. Jeg har meldt meg på simultanen, så jeg har store planer om å prøve å slå deg. Det tror jeg du har gjort før simultanen, faktisk. Ja, ja, det stemmer det. Når du kjørte en av de tidligere simultanene som du hadde, så tror jeg klarte... Ja. Jeg tror ikke du helt var klar over at det var med, så det gikk litt fort. Jeg skjønte det etter hvert at han her kan jo spille. Jeg følte meg nesten litt snytt. Jeg ser jeg står med 1945 her, men det er jo standardratingen da. Det var jo litt synd, men ja, ja. Standardrating, det vel ikke det du spiller mest? Snarere tvert imot. Mens bulletratingen din er på en all-time high, nei? Ja, nesten. Jeg tror jeg er 2 poeng under rekord, faktisk. 2 poeng unna? Ja, ja, ja. Nesten 2-8. Ja. Rimelig habilt. Det er vel bedre enn 100%, tror jeg det står inne, hvis man går og ser. Det er habilt det, men det ble jo sendt vegg imellom da vi hadde bulleturnering på i går. I går, faktisk. I går, det går så fort. Vi fikk faktisk skikkelig juling. Hva kom? Det var femteplass du kom på? Femte eller noe sånt. Jeg tror faktisk Gvein snek seg foran på slutten. Gvein er så seig. Jeg har... Den seigeste jeg kjenner. Ja, jeg unngikk heldigvis å møte han, men likevel, jeg kom langt ned på liste, jeg. Ja. Vi får se om det kommer noe flere. Vi kan selvfølgelig spille mot 5 stykker her, men det blir kanskje litt tamt. Nei, da må vi vente litt. Vi venter litt. Så... Ja. Det er jo bare å bli med på League Chess. Da må man være medlem av offerspill på League Chess da. Så selv om man kanskje er klubbmedlem, så holder det ikke bare det. Man må også være medlem av teamet på League Chess. Yes, så hvis det er noen som ikke er medlem der, som ønsker å spille, så sitter jeg klar til å akseptere litt. Da kan man bare trykke. Det står med Spin Team Offerspill Sjakklubb. Bare trykk på den lenken her, og så kommer dere inn til teamsiden, og så kan dere spørre om å bli medlem. Ja, der er det bare å trykke på Join, og så pass på å legge inn... Navnet, slik at vi vet hvem det er. Får jo sjekket opp mot medlemsregistrene våre. Lasse, skal du spille? Heng deg på, Lovlas. Han har spurt her. Det har også Sandstad. Inge. Veldig bra. Ute på tokt. Meget bra. Du skal få en... Det blir en veldig greie. Det kan jo bli en ny omgang juling, det her. Men vi skal prøve oss. Lasse skal bare ha litt mat, men det tror jeg du rekker, Lasse, for det er litt tenketid på den siden. Det er 40 minutter, så det er en ordentlig, ja, hva skal man kalle det, tenkesimultan. Ja da, vi leker ikke butikk. Det gjør vi ikke. Dette her skal bli bra. Det er i hvert fall noen som prøver å melde seg inn her, som jeg ikke tror er medlemmer, dessverre. Ja, de ser vel at det er en simultan på gang da, kanskje. Det gjør de. Ja. Han spør i Cobra 11, spør i chatten på Leeches også. Ja. Det skulle vi gjerne gjort, men han er kanskje ikke medlem av klubben. Det spørs. Så for å bli medlem av teamet på Leeches, så må man jo selvfølgelig være medlem av den fysiske klubben nå da. Korrekt. Ja. Eller bimedlem, som eller har et par som har meldt seg inn her, som er, men det er jo også selvfølgelig greit. Ja, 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 helt topp det. Yes, det er bare å akseptere fortløpende, Mr. Ja. Olsson er klar. Glimrende. Mm-hmm. Velkommen. Så får vi se når vi skal... Ja, vi har 8 nå, jeg tenker vi bør i hvert fall ha 15 da, tenker jeg, men vi får nå se da, hvis det går trekt. Vi la det jo nettopp ut, så det er jo ikke så rart. Ja da, skal gi folk en sjans. Yes. Du, Hobban, du skal ikke bli bimedlem du da, sånn i en fei nå, bare ordne det, og så kan du slenge deg på. Ja, det synes jeg han burde, definitivt. Ja, han har ikke noe bedre å ha han å gjøre, for han sitter i karantene. Nettopp. Her er det bare å slenge seg på. Altså, alle nordmenn har jo sponsor. Ja, du kan få... Ja, nei, medlemskapet får du nok ikke sponsor, Hobban, men du kan jo rykke nærmere denne ballugaen du har snakket om. Det kan det være verdt det i lengden, kanskje? Balluga? Ja, balluga, ja. Jeg vet ikke om jeg er helt kjent med lingoen der. Nei, det er beluga, men på menyspråk, så da blir det balluga. Ok, beluga for de som er uinnvidde? Det er vodka. Det er vodka, nettopp. Mm. Da er jeg med på tankegangen her. Ja, da håper han gode erfaringer med den. Den eneste gangen han har rokert langt i London, det var etter en balluga. Så... Yes, yes. Ja. Men ja, folkens, har dere fulgt med på kandidatturneringen i dag?
Ja, det var det. Kanskje vi skal gå inn på... Du kan jo, altså, mens vi venter. Jeg antar at det er mange som har sett på dette, men de ligger ute på Chess 4. Nei, på Lead Chess også, holdt de på seg. Ja, det gjør det. Jeg tenkte bare å tipse om denne norske kanalen. Ja, det må du jo gjerne bare gjøre. På Chess 4, men jeg er ikke så kjent med dette. Hvordan finner jeg frem til dette? Her er i hvert fall alle jeg vet ikke om de ser den sjalen fremtidige der. Shows. Så skal vi bare se inn her da, kanskje. Ser de denne? De ser den kanskje ikke. Nei, jeg tror du må hive det opp på den browseren okay. Der. Ja, da bør vi gjøre sånn. Soleis, ja. Her, Soleis. Ok, ja, ja. Jeg prøvde å sortere på norske shows her, men da fant jeg bare Hammer Time om et par dager. Det var kanskje ikke helt... Syke partier i dag, Lasse. Ja, det er helt enig. Det var jo skikkelig fighting i dag. Det var skikkelig gøy å se på, synes jeg. Det var mange som var sultne på seier, for sure. Mm. Og det var Giri i sitt parti. Jeg satt der med stjerner i øynene eller noe i den duren. Det var vanvittig fascinerende åpning og skikkelig kule greier. Ja, jeg satt og diskuterte med Johannes i går, og så tenkte vi liksom at det blir sikkert bare remia, sant? Første runde av kandidaturneringen. Kanskje det kunne bli en action for Aleksenko sort mot Grishuk, sant? Det kunne hende, men... Og så blir det altså da to avgjorte partier og to sort seire. Det var veldig overraskende, men kult. Veldig kult. CJ sier hola. Da sier vi hallo. Hallo, ja. Hallo, hallo. Skal vi se, han Cobra 11 hadde lyst til å bli med, ja. Ja. Er han medlem, da? Det er frågan. Men ja, det var det jeg skulle si. Chess 4 har jo lansert norsk satsing her, så hvis man følger med på nettsiden her i morgen til rundestart klokken 12, så kommer det link her direkte til deres dyktige team, med blant annet Sebastian Mihailov, Christian Stubik-Holm, Lars-Oskar Hauge, Urkedal, og så videre. Ja, Arian. Arian, for eksempel, ja. Yes. Jeg tror de hadde lagt ut hvem som skulle streame de ulike dagene. Veldig bra. Nå må jeg si at jeg sunda litt i dag og gikk over på den engelske, for der satt Magnus og kommenterte i tillegg. Ja, det er helt enig for det. Det trumfer litt, dessverre. Ja. Men det er helt enig for, jeg skjønner jo godt det. Ja. Ja, ja, ja. Absolutt. Og ellers i sjakkverden så kan vi jo nevne i morgen så er det også stream med Johan Sebastian. Mm, da blir det blitz. Da er det blitz. Og så skal vi fort få opp noe på lørdag også. Mm. Da er det Titled Arena, nytt konsept i Titled Arena med 3+0, så blitz i stedet for bullet. Så ja. Mye, mye sjakksnacks i dagene fremover. Mye vente. Yes. Alle har jo rundt Netflix regnet med, så det her er jo neste på agendaen, tenker jeg, til de fleste. Ja, jeg har rundt Netflix og gått over på Amazon Prime. Du har jo bare flyttet deg sidelengs i streamingverden. Ja. Men det er greit, det er. Ja, ja. Det er lov, det er. Absolutt. Diskuteres særlig det Giri-partiet i chatten, og det skjønner jeg veldig godt. Og som Lasse påpekte her, at det var en utrolig prep, så det ut som. Og så gikk han bare ned, og det er jo, ja. Det var helt garantert noen remisjanser han hadde i dag, altså. Det er jeg bevisst om. Men når du først begynner å gå ut for, sant, og du har en prep, og så, vet ikke, får plutselig litt uventet motstand. Det kan være tøft å... Å snu den trenden midt i partiet, var kanskje det som skjedde, jeg er litt usikker. Nå har vi 6 spillere i Folleby. Det er liksom ikke det helt store. Morgen, morgen, Terje. Skal du spille? Bare henge deg på Lead Chess. Hva er CM, spør CJ. Kan du forklare? Det er jo den laveste titelen man kan få, som ble innført, hva tid ble innført? 2010 der omkring. Ja, det er ikke så lenge siden. Det er ikke så lenge siden. Relativt nye titel. Det står for Candidate Master, og krever at man har passert 2200 i feed rating. Ja. Ja.
Så det er jo, den, ja, den titlen har ikke så veldig mange perks. Neida. At det er en titel, men... Titel. Jeg fant ut at når jeg gikk under 2-1, så... Nei, ikke under 2-1, under 2-2, så fikk jeg bare... Greit å inkassere. Inkassere den for å vise at jeg er en relativt habil sjakkspiller. Ja da, men det er absolutt. Titel er titel. Yes. Om du sitter med lav lyd på streamen, så kan vi prøve å snakke litt høyere, men jeg tror ikke det skal være noe galt med den. Det skal funke greit hos oss, i hvert fall. Nei, mikken er lav. Er den lav? Det er noe vi får litt spørsmål om innimellom. Ja. Jeg synes det er litt... Men kanskje vi skal flytte litt på den, i så fall. Eller skal jeg lene meg inn til, men jeg tror ikke det... La oss prøve å kjøre litt teknikk her. Ja. Frykt for at det kan gå gale, men vi gjør et forsøk. Lyden er alltid litt lav, men da må man si fra, så skal vi ordne det, hvis den er alltid lav. Tror det skal være greit nå. Kan man spille Title Tuesday, Thursday? Ja, det, vet ikke om det finnes på Leeches, men du kan spille Title Arena hvis du er CM, ja, titel er titel. Så det skal funke bra. Hvordan det blir å spille mot så få når jeg spiller mot fulle idrettshaller. Jeg pleier ikke å gjøre det så fryktelig ofte, men vi får håpe det kommer litt flere her da. 6 spillere, det er i hvert fall håndterlig, selv om det er mange gode med. Så sikkert det her går så bra likevel. Ja, det blir noe litt annet. I idrettshallene så er det en fysisk påkjennelse, mer enn noe annet egentlig. Det er jo så tungt å gå rundt. Siste var det vel i 7 timer, tror jeg. Ja, den var... blodig. Den var tung, altså. Ja, da, spiste 2 druer, og liksom, det var ikke så helt... jeg kunne vært flinkere med det. 7 timer i voksent, ja. Ja, det var litt lengre enn jeg hadde tenkt, eller planlagt, eller regnet med. Der ja, der er Terje med. Fine greier. Slenger den inn, da er vi på 7. Tenker vi bør over 10 i hvert fall. Så begynner det å bli et greit antall. Vi skal jo sitte her litt nå, det tar jo tid disse partiene. 40 min pluss 2 sekunder per trekk er riktig. Vi kan selvfølgelig se på muligheten for å justere betenkningstiden hvis man ønsker det. Kanskje det er litt lenge for noen. Hvis det er stemning for å redusere den eller gjøre noe med den, så kan vi gjøre det, selvfølgelig. Men vi tenkte jo at vi skulle ha en litt ordentlig simultan da. Ordentlig som i god tid. Altså delvis fordi jeg pleier å skylde på at jeg får dårlig tid når jeg taper. Ja. Det er vel hovedsakelig det, tror jeg. Det er jo en grei unnskyldning å ha, så... Ja, del i linken i chatten, ja. Det var faktisk... yes. Veldig godt påpekt, det har vi ikke gjort. Sånn, og da må man selvfølgelig være medlem av klubb og team. Det kan man ordne på direkten. Teamet kan man fikse her inne. Bare trykke på forspillsjakklubb, og så kan man prøve å joine der. Og så må man selvfølgelig være medlem i klubben, da. Så frem til bullet-simultania. Ja, det blir ikke mange spillere enn det blir mot. Kanskje 3 stykk? Max? 2? Kunne du klart det med 3, tror du? Klart hva? Jeg hadde klart 0-3. Det hadde jeg klart. 2 pluss 1 er også bullet. Ja, 2 pluss 1 går jo an. Det går an. Faktisk. Mm. Men se her, ja. Velkommen, 8 spillere, vi kryper oppover. Terje er inne, vi skal bare begynne snart. Hvor vi fant Chess24 som norske kandidatstream? Jeg synes ikke det var så lett å finne, må jeg innrømme. Har du en direkte link? Jeg må nok innrømme at jeg har benyttet meg av... Jeg måtte gå via bergensjakk.no. Yes. Ja. Det måtte jeg gjøre, og da jeg trykket på den linken i stedet så fungerte den plutselig ikke for meg. Ja, den funker sånn, jeg har lagt inn en H for mye i HTTPS. Ok, ja. Jeg kan gå inn på Twitch og... Hvem kommenterte? I dag var det Sebastian Mihailov og Christian Stubik Holm. Yes. Som kommenterte, det er dyktige spillere, flinke folk. Så der kan man følge med. Godt tips fra Halvar her, bare søk på Chess24 nå på Twitch, og så finner man frem til kanalen. Og så er det også ja, link nå. Altså, det er jo bare, de har samme, det samme link til alle, alle streamene, ja, så vidt jeg har sett. Ja, kan man bare bla på språk, sant? Mm, ja, man trykker bare på språk. Ja, der er vel påpekt i chatten også, vi har observange folk med oss. Det er bra. Det er very good.
Lasse stakk av, det var litt kjedelig, han skulle kanskje spise, sa han, men da kan du rekke ved dette, Lasse. Men spørsmål, kan du akseptere folk underveis? Det tror jeg ikke. Den er i gang da. Ah, ok. Så det tror jeg ikke går. Det skulle jeg gjerne gjort. Men vi må nesten starte på et tidspunkt. Spørsmålet er om vi skal lage en ny igjen, med en litt annen betenkningstid. Det ligger link litt lenger opp i chatten, Hobber. Jeg kan jo bare peise den inn her igjen da, hvis du ønsker det. Det er en simultan som krever at du er bimedlem og med på teamet. Bimedlem eller hovedmedlem, selvfølgelig. Av offerspill. Jeg klør litt i fingrene etter å begynne nå, men vi kan jo kanskje gi folk en liten sjans. Jeg vet ikke helt... Du klarer deg ikke så fint med generelt tomprat her. Ja da, ja. Nei, altså, jeg er ikke så bekymret. Sitter i karantene med to bavianer hjemme som har hjemmekontor begge to. Yes. Så tompraten den går. Det vil jeg tro. Ja da, yes. Det vil jeg tro. Nei, jeg tok meg selv faktisk i går og tenkte at nå er jeg lei korona. For jeg satt liksom inn og tenkte at uff, ja, fryktelig nei, greier. Jeg, men sånn skal man jo ikke tenke. Nei, du får jo bare smøre deg med tålmodighet og... Ja, de fleste har jo karantene da. Play some chess. Ja da, vi spiller heldigvis sjakk da. Det er jo... Det er jo en veldig grei aktivitet i disse tider egentlig. Absolutt. Så får man bare ta tiden til hjelp. Yes. De fleste har vel karantene, ja. CJ sier at romkameraten også har karantene. Eller vi har jo ikke karantene hos oss, men vi jobber hjemmefra da. For å vise hensyn. Selvpålagt karantene? Ja. Ja. Det er kanskje det kalles. Det er vel det. Det som er anbefalingen, er det ikke det? Jo, tror du? Jo, det er vel det. Mm. Så vidt jeg har fått med meg. Hva er matchupen i morgen i kandidaturneringen? Det kan vi jo sjekke sånn med en eneste gang. Kan også bare tipse folk her om at det ligger en del videoer ute på Chess24, også nå med en del norske spillere. Altså Magnus Veitere tidligere at har videoer på Chess24, Juledik Hammer har flere, Benjamin Haldorsen har flere, han er med på et team der som jobber med å lage videoserier. Det kan være åpninger, det kan være angrepssjakk, hva som helst. Det finnes også på norsk her inne, så det kan man bare søke på. På Learn her og Video Series for eksempel, og så finnes det både på norsk og på engelsk. Og så glemte jeg hva jeg skulle si. Jo, det var morgendagens turnerings godt du holder tråden oppsett, ja da, tråden min er rød tråd, er bra den, Caruana Alexenko, den er fin. Skal vi se her da, vi kan finne all events her, så bare bla rett inn på kandidatturneringen i morgen, her runde 2. Wang Hao vant i første runde, kjempeoverraskende egentlig, men så har jo det vært mye utenom sportslig nå rett før turneringer, så vi får se hvordan folk takler det rett og slett. Så skal de testes 2 ganger daglig for altså helsesjekk, så det er nok ikke bare, det er litt andre spilleforhold enn normalt, men det er jo likt for de som er i turneringer da, det er jo det, men det er spesielt. Men runde 2 i hvert fall, Caruana er nok stor favoritt. Han har nok blinket seg ut det partiet der som en av de han må gjøre noe i. Han bør nok vinne det partiet der, selv om turneringen er lang. Nepomniachtchi mot Grishuk, det kan gå alle veier. Jeg liker Grishuk, men Nepomniachtchi i form, han kan slå de fleste. Wang Hao mot Ngiri som har fått en vaklevoren start. Jeg tror ikke på Giri der, det må jeg innrømme. Ikke med sort. Giri, nei, hvem var det mot? Mot Wang Hao. Og Wang Hao i form en luring, altså. Ja, altså, hva var det de sa under streamen i dag? At hvis man så på sånn, hvem som har best score mot de andre, eller et eller annet, så er det Wang Hao som er favoritt, strengt tatt. Såpass, ja. Ja, faktisk. Mm. Ja, for jeg vet at de i verdenstoppen har stor respekt for Wang Hao. Han ser ut som han har slått Magnus med sort i Norway Chess, og han har gjort mye bra, så han ser ut som han ikke følger helt med nesten når han spiller, og så plutselig har han lurt deg, så han er en skikkelig spiller. Ja, det var et vakkert parti han vant i dag også, det var... Ja da, det var... Det var veldig merkelig egentlig. Ja, det snudde plutselig. Det snudde vanvittig kjapt, det tok sånn
to trekk eller noe. Det var F4 som var en, ja, en stor feil, og så plutselig så bare snudde det. Ja. Jeg er uvanlig for ding. Jeg snakket litt grann med Benjamin Haldorsen rett før vi gikk på her. Han som er en del av T24-teamet. Han mente jo at det F4-trekket, det kan ha vært et av de dårligste trekkene Ding har gjort på flere år. Det kan godt hende. Skikkelig feilvurdering. Mm, han har ikke tapt på lenge, eller han tappte jo et parti da, røk jo den streaken hans, men nå tappte han altså igjen med hvit. Litt overraskende, men en så god spiller må vi regne med å komme sterkt etter hvert også. Det må vi regne med. Jeg holder på å prøve å rekruttere litt her. Så bra. Så nevnes det på Mjatsi i chatten her, og han er en sånn skikkelig humørspiller. Altså hvis han først taper, så Kasper inne på den chatten, da kan han tape flere på rad. Men samtidig, hvis han er i form, så er han fryktelig farlig. Men samtidig, en lang turnering, kandidaturneringer, masse nerver, mye press. Får se hvordan han takler det. Han er sånn sjakkelig god nok til å vinne den turneringen, hvis han er i form, men vi får se, det krever litt. Altså den som, hva det man sier, altså, for å vinne den turneringen der, så må man ha the tournament of their life. I tillegg så er det jo, så er det jo, altså det er 14 runder, du møter alle to ganger, sånn at man får spilt med begge farger. Og det er en lang turnering, altså. Ja. Du må ha veien for å klare å komme seieren ut av den. Ja, tidskontrollen er 40 pluss 2 her. Så Terje spurte på Leeches i chatten her. Kan bare svare der. Sånn. Så har man litt tid til å tenke. Og så kan man følge med her og få, ja, mer eller mindre livskvalitet. Det er vårt OK. Ja, det er vårt ydmyke bidrag. Men når vi runder 10, tenker jeg, så tror jeg vi skal begynne. Det tror jeg vi skal prøve å satse på. Så kommer vi oss av gårde her. Jeg tenker at Sandstad blir rimelig vrien. FM 2375 i standard på Leeches. Han blir tøff. Jon Christian, du blir tøff. Du har slått meg før. Og så blir resten tøffe. For det kommer til å være mange partier å holde styr på her. Jeg tror det her blir ganske vrient. Hvordan synes du, altså? Jo flere, jo verre blir det jo. Når du spiller simultan, kjører du spesiell strategi på noen måte, eller kjører du bare normalt opplegg, holdt jeg på å si, eller? Prøver å spille ukomplisert. Ukomplisert? Ja, sånn at jeg kan spille på intuisjon når jeg kommer til partiet. For nå, simultan da, hvis vi tar fysisk da, så går jeg rundt, og da må jeg bare kaste blikk på stillingen, og så bare gjøre noe. Ja. Så da må det bli intuitiv trekk. Så ikke for å liksom prøve å unngå de verste komplikasjonene, der du må regne veldig ting til bunns da? Nei, da skal jeg være helt sikker. Da skal det være åpenbart nærmest. Prøve å spille ukomplisert, og prøve å spille enkle trekk. Og så lar jeg heller motstanderen tenke å komplisere, hvis de ønsker det. Det pleier å være min strategi når det er mange, mange partier, for ikke bare må jeg spille enkelt sånn for min egen del på brettet, men også tidsmessig, sant? Det tar tid. Skal jeg stå og regne, så tar det mye tid, og da blir jeg sliten, og da kommer også feil. Så for å unngå sånn følgefeil, da, så pleier jeg å spille litt enkelt. Ikke nødvendigvis masse bytter og sånn, men prøver å holde oversikt, da. Så har du spilt litt på, du har hatt noen simultaner på nett tidligere, men du har kanskje hatt flest live, altså ja. Brett. Har hatt det, ja. Ja. Det er en litt annen opplevelse, det er det. Ja, for det her er det sånn, kan du rullere mellom partiene etter ønske, eller kommer det opp bare automatisk? Her kan jeg velge, her kan jeg enten gjøre det selv, eller så kan han sende meg til neste parti hvor det er min tur. Sånn sett så sparer man jo en god del tid på nett. Altså det krever jo mye mindre, men samtidig da kan man jo også spille mot flere. Så det kan jo gå litt opp i opp. Det kan det. Er det jo fått inn et par T her? Har du noe hell?
Nei, mindre hell. Mindre hell. Yes. Hva med Menny i Madland? Ja, Menny har jeg sendt link til. Slenge seg med bare. Han lurte på hvordan han kom seg inn. Ja, nei, det er bare... Han blitt støkk etterpå han før jeg har fått linken. Ja. Er det Mennys velkjente kalde føtter vi er vitne til her? Det er godt mulig. Det er mulig. Sverre skal vel spille. Ja, han må bare i hvert fall bli med. Ja, ja, få han inn. Ja da, ja da. Går han å prøve seg i hvert fall? Det går han å prøve seg, jeg synes det er inn helt innenfor deg. Hva med Ellen? Hun var ikke hjemme, men hun sitter og ser på streamen så vidt jeg forstod. Wow. Stor fint besøk. Absolutt. Jes er vel opptatt med FIFA, tenker jeg, så han har vel ikke tid, det skjønner jeg godt. Har du lyst til å møte han i det hele tatt? Ja, det hadde vært gøy. Men selvfølgelig, det blir jo smultring da. Det kan jo fort bli det. Men jeg er glad i smultringer, jeg. Så det er greit. Donuts. Prøv meg på en sånn. Jeg ble sånn sulten å snakke om det, så vi kan snakke om noe. Ja, jeg har kjøpt inn litt sjokolade til deg, hvis du kjenner at virkelig blodsukker er problemet. Så... Mitt blodsukker er aldri lavt. Det er aldri lavt, nei. Det blir jo lavt over en lav sko. Jeg tror jeg synes jeg har sett deg med litt... Hvis jeg får lavt blodsukker, så blir jeg jo grinete. Så det er... Ja, altså jeg vil si mer grinete, men... Nei, nei, nei. Det blir for billig. Det der faller jeg ikke for. Nei, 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 nei. Jeg kjente deg så lenge nå at de der små stikken inn i siden der, det fungerer ikke. Det er noe med tagkritikk versus... Nei, hva var det? Jeg tar aldri kritikk, men jeg får kritikk. Ja, du får kritikk, men du tar aldri kritikk. Nei, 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 nei. Korrekt. Nei, jeg er ikke glad i motstand her, nei. Nei. Nei, nei, nei. Motstand skal vi ikke ha. Men, da må... Det blir litt bedre, bare hvis vi lukker døren, det blir litt mindre. Kanskje det, ja. Ja, det var lurt, da. Kanskje det var skurken. Men, vi må i hvert fall... Det er for ekstremt isolert. Vi må... Det er noen som må få sende opp i hekken her. Nei, det er ikke et uttrykk. Det er et uttrykk. Det er et uttrykk. Jo, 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 jo. Er det enda en ting jeg vet som du ikke vet? Sennep. Språklig sett så er jeg absolutt din herre. Altså, sennep i hekken. Da må du skynde deg. Altså, jo, jo, jo. Det her var en fantestrek tidligere. Jo, jo, jo. Det her var en fantestrek tidligere. Da tok man sennep i hekken på en katt. Og så løp den til den omtrent der var da, ikke fysisk der var, men den ble ekstremt sliten. En gang til, jo, så, i hekken til katten. Ja, bak, opp bak, jo, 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 det her er en greie, jo, jo, og så, jo, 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 og så... It is known. Ja, det er faktisk velkjent, for jeg husker det, første gang jeg hørte dette var en fotballkamp, da var jeg kanskje 13-12 år, og da er det altså faren til vennen meg som sier, ja, nå må du få litt sennep i hekken til sin sønn da. Tenkte jeg, hva er det for noe? Og så så jeg at han plutselig begynte å speede opp voldsomt. Åja, oh, ja, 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 ja. Skynd deg, løp. Du skal få opp farten, rett og slett. Det er dette å sende på det hekken min. Jep. Ja, greit. Du burde skjønt det ut fra konteksten, da. Det var ikke det at jeg mente du skulle smøre sennep opp i hekken på folk, men... Vanlig bergentriks. Ja, den... Min far er faktisk på Horten, så... Ikke helt bergentriks, tydeligvis. Neida, men det har nok blitt gjort der også, men tydeligvis da ikke på Olgård. Ikke på Olgård. Nei. Sennep i hekken. Rosin i pølser, da. Jo, det svir som bare det. Det er derfor de løper, da. For de skal løpe vekk fra det. Men det går ikke, for det er jo oppe i hekken. Så, ja. Da har man lært det, så jeg tenker vi bare kan skru av, ei. Da har vi jo gjort vår samfunnsplikt her. Jeg har i hvert fall lært det eget uttrykk. Hvis jeg googler sennep i hekken, så får jeg ingen treff. Nei, fjern de der klammetegnene, da. Ja, det funker ikke det heller. Nei, men det er et uttrykk. Og du kan jo tenke deg til dette her. Jeg ser meg for det, men jeg aksepterer ikke at dette er... Rosin i pølser, da. Er det jo liksom... Wow. Den aksepterer jeg. Ja, vel, ja. Den aksepterer du. Ja. Men igjen, dette er ikke åpenbare ting. Ketchup og skjorta, ja. Det tenker jeg er mer aktuell, egentlig. Ja, hva betyr det, da? Da er det på tide å gjøre seg rein, da. Ta en dusj. Skjorta, kanskje. Ja. Ta en dusj. Nei, altså, man putter ikke rosiner i pølser. Det gjør man ikke, men det er også et uttrykk. Men det er da tydeligvis mer akseptert, selv om det er mindre logisk enn sennep i hekken. Hva sier hekken? Ja.
Kasper gjorde før i tiden. Ja da, man hadde kanskje litt rosiner i pølser før i tiden. Hva i all verdens pølse det er, tenker jeg, men sikkert godt. Altså, rosin, nå vi inne i norsk-teamen her, men ja. Ok, rosin i pølse er et språklig uttrykk som betyr en gledelig avslutning på noe. Høydepunkt under opplevelse, en ja. Liten positiv råd. På toppen av det hele, liksom, ja. Toppen ja. Av kransekaka kan sammenlignes med det. Så er spørsmålet, hva er etymologien på dette her, da? Ja. Gvein er med! Da blir det plutselig langt hardere her. Altså, godtok jeg også offerspillet, så hva skal jeg ikke gjøre? Da har vi 9 spillere. Ja, altså fra 1620 så ble... Nå er vi så dypt ned i grøten her, mine damer. Så skrev leksikografen Mathias Moffs samlinger i det kongelige bibliotek i København at dette utsagnet var registrert. 3 rosiner i pølsens ende. Yes, boys. Hello. Ja da, da har vi i hvert fall kommet til bunns i rosinen i pølsa. Å, til og med ikke. Han er som Spencer Reed, bare med PC. Men det har kanskje Spencer Reed også. Det er vel han... Spencer Reed, hva ser jeg det på? Er det noe sånn CSI-greier, kanskje? Det er fort noe CSI-greier. Jeg tror det er CSI. Det er han som vet alt. Det er han som på... Altså, ok. Episoden går som dette her. Criminal Minds, det er det. Ja, ja, ok. Omtrent det samme. Ok, episoden går slik. Det er en som har dødd. Ja. Han er autisten, ja. Ja. Der har du meg. Det er en som har dødd. Yes. Vi sliter med å finne ut av hvem det her er. Ja. Vi sliter fortsatt. På slutten av episoden, Spencer, har du peiling? Ja, det var han. Mm. Det er omtrent sånn det pleier å være i Criminal Minds. Spencer Reed har alltid svaret på tampen av episoden. Så det er egentlig bare å se starten, skru av, komme tilbake på tampen, og så får du det servert. Ja. Hvis det kunne løsningen man utnytt, altså. Ja, ja, selvfølgelig, sant? Ja, ja, vi er jo så travle alle sammen. Men veien er målet, er det ikke noe sånt man liker å si? Jo, ja, ja, noe sånt, ja, ja, ja. Det var tydeligvis ikke så populært min tolkning av Criminal Minds. Jeg har fortsatt ikke sett det så fryktelig mye, men det er min tolkning av... Jeg har sett et par episoder. Synes det holder jeg, altså. Yes. Det synes jeg holder. Vi har 9 spillere. Skal vi ta sikte på å starte på 10, kanskje? Slipper folk å vente så fryktelig lenge. Ja, ja, de sitter sikkert i chatten forhåpentligvis og blir relativt greit underholdt. Og gremmes. Ja, jeg må gjerne få noen tips til gode episoder. Jeg trenger ting å se på i disse tider. Så send gjerne tips. Ja, dere hadde vel gått igjennom alle de gamle James Bond-filmerne nå? Vi, ja, altså, ja, i kollektivet nå, det har jo kommet James Bond-filmer på Viaplay, så vi så de filmene vi var interessert i. Vi har fått et gifte forespørsel i chatten. Det har du også fått før fra CJ, forresten. Ja, det har jeg, og det er dessverre ikke aktuelt. Dessverre. Dessverre. Nei, vi så de James Bond-filmene vi hadde lyst til å se, så nå har vi begynt å se de vi ikke hadde lyst til å se. Ja, det høres rimelig hardt ut når jeg innrømmer. Så, ja, jeg skal si at jeg hadde en periode, jeg tror jeg så gjennom alle 49 eller 50, nei 20 er det. Ja, det er ikke, så, det er ikke fullt 20, så mange. 20 James Bond-filmer, tror jeg det. Ja, nei, det er flere, men et par og 20, men ja. Må man ha et sted i første trekk? Jeg tror du, ikke tiden... Du må ikke være til stede, men tiden går jo. Tiden går. Game or play? Jeg trenger lufte meg for å ta en trekk. Portal gun. Ja. Nei, skal vi dure i gang? Det klør litt her i disse... Du må gjerne dure i gang, tror jeg. Så, ja, vi durer på. Vi, altså, det er tross alt en ganske heftig tidskontroll, så vi kjører på. Det er ikke så mange spillere. Der får man jo virkelig tenkt, da. Du kan jo skrive i chatten at vi setter i gang, og mindre det er noen som ikke følger med på streamen. Sånn. Og da tenker jeg vi bare kjører, da trykker jeg start, og så er det 9 spillere. 2. Nå er jeg jo logget inn. Intet hell fra meni. Intet hell. Meget svagt. Men da ja, vet du, han har sett den. Ja, ja, nå er vi i gang, nå er vi i gang. Kan jeg jo se om det går an å joine. Da må du spørre Asbjørn, ikke peiling. Nå er vi i gang. Og så har jeg tatt på autoswitch. Så her spiller jeg siciliansk. Og så skal den bytte automatisk til andre på
partier. Der det er min tur da, selvfølgelig. Så spørsmålet er, hvor er jeg? Hvit mot Terje. Skal ikke jeg få opp partiet mitt automatisk? Ja, du skal vel det. Sånn, da er det Sandstad sin tur. Her ja, er meg mot Gvein. Gvein den seige. Hvis det var sånn at jeg var for sen. Nei, jeg tror du skal være med. Ble ikke han akseptert. Kan man joine nå, spør VES? Det håper jeg. Håper jo det. Har Asbjørn noen fasit på det? Jeg skal... Ja, Mr. Wolfson var med i sted, men så trakk han seg. Det var litt dumt. Det hadde jo bare vært å bare være med, så hadde tiden gått. Vrient, dette. Matland også? Nei og nei. Gikk vi glipp av en del nå? Ja, det er jo... skal vi restarte? Tror jeg var litt sen. Er det kjipt? Skal vi restarte? Er det greit for folk om vi restarter? For det var en del som plutselig hadde lyst til å være med her, så får vi brukt den tidskontrollen for det det er verdt. Jeg kan jo bare gi opp alt. Ja, folk er med på restart. CJ er også med på restart. Så da kjører vi restart. CJ har talt. Skal jeg bare gi opp alt her? Nei, det går helt fint. Det var mange som ønsket å være med her. Ja, bare... Skal jeg bare gi opp her, eller skal jeg bare ta remi? Vi tar remi der, vær så snill. Nei, bare skal jeg gi opp, så er vi ferdig. Er det reit da? Nei, det tror jeg ikke det. Da gir du bare opp. Ja, det er ikke så farlig. For å få fortgang på det. Ja, så. Gratulerer, Terje. Skal vi se, her er det, ja, sånn. Får ikke gitt opp ordentlig en gang. Der, gratulerer. Godt spilt. Så reconnecting, det er litt nettverks-issues her. Ja, nettverket har også fått virus, kanskje. Ja, det gikk. Det gikk. Nå ser det ut som vi er på gang her. Så da lager jeg bare en ny igjen, og så poster jeg det på... må du gjerne poste det et eller annet sted, og så poster jeg det i chatten her. Ja, Remia, flott, takk. Det er 24 James Bond-filmer, får vi også opplyst i chatten på Twitch. Yes. Er det da inkludert den nyeste som nettopp ble... No Time To Die, det er jo helt sikkert nummer 25, det da. Rescheduled til slutten av året, eller noe, så vet jeg forstå. Helt sikkert nummer 25, det, men... Sånn, da tenker jeg at vi tar samme opplegg, egentlig. Skriver litt. Sånn. Da er det ny simultan, samme tidskontroll, den kan dere finne her, folkens. Bli med, og så aksepterer vi fortløpende. Her er jeg, skaken i Tony med en. Sleng dere med! Ja, join-knappen var litt treg. Var den noe treg? Er det nettet her, kanskje, her vi sitter? Her er i hvert fall folk inne. Tre allerede, bra. Hiv dere på. Kom da, kom da. Jon Bjørn er med. Og da må disse nissene du har snakket med også slenge seg med. Ja da, to øyeblikk. Streamen er ok, så nettet skal være greit. Da vet jeg ikke helt hvorfor vi hadde litt trøbbel. Takk CJ, men da går nok det bra. Det blir jo litt interessant å sitte og kommentere dette her, mens du sitter der, og vi har streamgående, og det er full fres. Her er Benjamin Halder som er også. Her blir det grusom tøff motstand. Sandstad da, forsvant du? Inge? Forsvant Inge? Jeg skal ta og linke av. Her er det bare å hive de på, altså. Sandstad er med. Glimrende. Glimrende. Jeg savner av og til den der nudge-knappen som man hadde på MSN-dagen i Back in the Days. Ja, ja, den var fin. Ja, den var fin. Det durte i hele PC-en. Ja, ja. Kom frem og frem. Hva er det du vil? Nei, det var bare... Det var ingenting.
Jeg skulle gjerne hatt en sånn funksjon på Facebook. Facebook, hvis dere følger med, gjerne implementer en nudge-knapp. Jeg er ikke med, jeg. Du er ikke med. Svarte. Der, og skjermen min også joiner. Det er jo strålende. Helt strålende. Det er flere som savner tiden med MSN her. Men kan du, også, du kan jo påpeke den fine ratingen til Cash der. Wow! Cash har 2265. Det er jo milevis over meg. Hvor mange partier er det du egentlig har i standard? Det er vel det som er spørsmålet. Ja, jeg er ikke helt sikker. Jeg holder over meg her nå og ser om det... Jeg kan sjekke. Skal vi se... Seks partier. Rapid? Nei, Classical, seks ja. Partier. Dette går noe Classical, det, ja. Ja, det her er Classical, for det er såpass lang tenketid. Ja, nettopp. Nå er vi i gang 1915, ja. Vi tenker å kjøre i gang ganske snart, ja. La oss si 1915, da. Trenger ikke vente så fryktelig mye lenger. Men var det noen flere vi ventet på? Altså, Mr. Wolfson, for eksempel. Hvor har vi han? Forsvant han? Det går an å... Kan du skrive til vedkommende? Jeg kan skrive til vedkommende. Og så var det... Jon Bjørnar må ha seg en sigarett. Det er lov. Vi venter på deg. Yes, skal vi se... Så var det Madland da. Og Benny. Ja, han er litt... CS har, oppsett CS gjør jeg, i Sands, da har vi en CS Go date rundt 20, så vi må komme oss i gang. Vi har nok tatt remi lenge for det, Sands da. Hvis ikke du på Twitch, så kan jeg skrive det her. Sånn. Glimmer ned. Da venter vi på et par etternølere, og så durer vi av gårde. Skal vi se... Sands er keen på remi. Det er bra, det er bra. Yes da, skulle ikke han være med her? Det jobbes i bakgrunnen her. Det trekkes i tråder, og det... Ja. Det trekkes, det jobbes, og... Ja, det trekkes, og det jobbes, og... Shit, så videre. Her dundres det, ja. I likhet med... Ja, skal ikke si det for høyt. På tastaturet, var det det du prøvde deg på? Ja, ja, nei, det var nok noe intern lingo. Ja, jeg skjønner. La oss ikke gå ned det. Aldersen har blitt medlem av Hvorfor Spill. Kommer han til å spille for oss i neste sesong av seriesjakken? Ja, det håper vi jo. Det håper vi absolutt. Stor ressurs for oss det. Så her må vi bruke. Absolutt. Skal vi ha noe musikk i bakgrunnen her? Det er bare meg sitter og breker. Det er kanskje litt drøyt. Men det vil jeg høre på meg selv. Mr. Vår som er med, takk Gud, da kommer han seg med. Og da tror jeg vi kan... Kan vente de to minutterne, så... Ja, de to minutterne. Om kontingenten er en engangsgreie, det er absolutt en engangsgreie, men det er en gang i året. Årlig engangsgreie. Ja. Nei, jeg tror du trenger ikke musikken. Dine tanker er jo som musikk i våre ører, så... Du trykker på de riktige knappene i dag med sjokolade, og smiger, å Gud, ja. Kommer langt med det hos deg. Ja, du kommer helt til mål hos meg med det der. Det vet jeg. Ja. Derav, ja. Vi er 11 spillere. Det er ok det, med tanke på betenkningstiden, ikke det? 40 pluss 2. Vi er fortsatt på rosine følelser på Wikipedia, kan du lokke den siden? Ja, det hadde jeg gått på meg. Må du slutte å spionere? Trykk han opp i trynet mitt, bare for... Send deg på hacken er et uttrykk. Det er et uttrykk. Yes. Ja, nei, det er... Ja, du får bare legge deg... Verdict is still out. Der får du legge deg kupert, synes jeg. Eventuelt flat. Nei, du er god på sånne ting, altså. Og mele min egen kake, tenker du? Ja. Tut i eget horn? Spørsmålet mitt er, det finnes et ord som beskriver sånne ordspråk. Vet du hva det er? Hva jeg sikter der? Klovn? Ja, det er jo definitivt. Narr?
Nei. Jeg får høre. Nei, jeg vet ikke hva det er. Enlighten me. Men det finnes, det finnes. Ok, men det vil si vi... Du kunne det, hvis disse språkene ikke. Åja, ja, men det vil jo gå på bekostning av meg selv. Hvis det er et morsomt uttrykk du oppjakt etter. Nei, nei, det er ikke et morsomt okay. uttrykk. Det, ja, men da, ta Alexander med. Flott. Flott, flott. 12 har vi da. Nei, men du, det vet jeg ikke. Vi blir på jakt etter et uttrykk her. Kan du forklare det en gang til? Ok, det er et ord som... ikke beskriv... Altså, slike uttrykk som Nilsen kommer med titt ofte. Kan du sende link til Adrage, forresten? Ja, det kan jeg gjøre. Drage. Anders Drage. Skal vi se... Ok, men det er et ord som skal beskrive... Det er et ord for sånne uttrykk som du kommer med. Ja. Sånn ordspråk som du kommer med. Rosinen okay. i pølsa, og hva er de andre eksemplene dine? Sennep i hekken. Sennep i hekken, ja. Ja. Mel i min egen kake. Brek i egen bass. Nei, det tror jeg ikke finnes. Nei, det prøvde jeg, meg selv, beklager. Sorry. Det blir for meget. Da har vi 13 spillere, skal vi si at det er greit når vi... Skal vi se, har du fått med å drage? Vent, han skal... Frank Lystad vil være med. Det er plass til deg. Her er Jes også. Oi, sånn. Det er plass til deg også, Frank. Jep. Det er bare link på ny. Aha, CJ har allerede skrevet, men ja. Takk, CJ, vår administrator i chatten. Jeg er ikke for treng. Greit å ha noen som følger med. Det er bare å joine, så venter vi på deg, Frank, og så kjører vi på. Kan ikke Kristoffer Madland komme seg inn med en eneste gang? Men ring han da. Ring vedkommende. Ja, jeg ringer han. Ja. Nå skal vi ringe Kristoffer Madland og true han med på simultan. Korrekt. Vi tar på høytaler også. Ja. Da får vi få litt action her. Alle hører. Vi venter i spenning. Lett utlevering her. Ja. Ja. Dytt han opp i mikrofonen. Dette er telefonen. Nei, Madland. Han lukter det nok. Tror han ser på streamen, kanskje? Ikke umulig, selv om jeg tror han ville gjort seg til kjenne, om han... Det tror jeg også, faktisk. Om han var der. Vel, Altså, Jon Bjørnar foreslår etymologi, da, som det ordet, men det var kanskje ikke det du har på jakt etter. Nei, altså... Det forklarer jo hvordan ordet har oppstått, på en måte. Det er ordsinn vent på meg, skal jeg ellen. Ja, ok, vi kan godt vente, men vi må snart raske på. Sandstad har en meget viktig avtale klokken 20-ish. Altså, Sandstad, dette her må du forklare meg. Er det sånn at du spiller CSGO, altså turnering, eller hva er det du gjør? Jeg kan liksom ikke se for meg Inge som den store Counter-Strike-spilleren. Hvis jeg skal komme inn inside, så er jeg visst ingen legende i miljøet, så han har nok absolutt sitt på det rene her. Har sitt på det rene? Ok, jeg aksepterer det under tvil. Ja, det hadde jeg gjort. Ja. Sterk tvil der, Inge, men det er akseptert. Yes. En liten hvit en. Der er Ellen med. Da er vi 17 spillere, vi nærmer oss målet på 20. Hvis Madland bare kan få fingeren opp av jorda. Ja, da er hun nervøs der. Neida. Her er vi full kontroll på det språklige. Språkmektig. Jeg trodde hekken kom på nye. Ja. Men, jeg så faktisk at Jon Bjørnar refererte til den gode hekken tidligere i chatten. Jeg avstod fra å sitere han. Men så får vel... heller bare lese i chatten hvis man ønsker det. Det er kanskje greit å variere litt. Inges forsvar, så klarer han å leve av sjakken, så han må gjøre noe for å fylle kontoen, og da er det da CSGO rundt klokken 20 på en tirsdag som er løsningen på det. Jeg vil jo på en måte se for meg at hvis Inge begynner å streame CSGO, da har han skutt gullfuglen. Vi har skutt gullfuglen først og fremst, og så har Inge begynt å streame. Ja. Men Inge, du oppfordres til å streame CSGO. Jep. Vi kan gjerne hoste deg herfra, vi.
Absolutt. Ja da, CSGO kveld med ja. Inge ja, litt CM, sjakk. Nei, ja. FM Skrondal. Det... Ja da, det blir seere, det kan vi bare garantere. Så, ja, det så ærlig må vi få lov til å være. Ja, yes. Ja, så er det snakk om hvor man skal ha sjakk-date, Good Night foreslås. Ja, den er dessverre stengt etter moment. Og så Burger King, og så er det rett hjem, ja. Ja, det funker hver gang. Ja, det tviler jeg ikke på. Det er hvis det også spiseforbud på Burger King om dagen. Ok, så man må ut, ja. Du kan ikke sitte der og spise, den må du ta med deg. Hvor blir det av Madland? Nei, han har gått under jorda, så jeg foreslår at vi setter i gang. Det blir start. Vi starter nå, mine damer og mine herrer. Noen innsigelser kommer de kjapt i så fall. Ja, er det noen som ikke ønsker å starte nå? Det tror jeg ikke, fordi jeg har ventet en evighet. Så jeg tror vi begynner. 1, 2 og 3. Peis. Ja, peis. Vi er i gang. Jeg har random farge her, å si, så det blir helt tilfeldig hvilken farge jeg får i partiene. Du kan jo også, altså, hvis Kjør. Du trykker inn, så kan du vise at sånn et view. Ja, her yes. har vi partier. Skal ikke det trekket akseptert da, det var jo litt kjedelig. Sånn ja, her har vi draget, glimrende. Skjermen, hva skal vi gjøre mot skjermen da, C4? Og så er det folk i Leechers-chatten som sier at de ikke kan bli med her, og det er jo fordi man ikke er medlem da, av klubben dessverre, eller teamet. Vel merke at hvis man er medlem, og... ikke med i grupper, så be om å bli medlem. Det er ja. En sånn join... Trykk inn på Offersby Sjakklubb, for det står det at man må være medlem av klubben. Bare prøv å trykke inn der, og send oss en melding med navn. Så kan vi jo si, her er vi nå spiller med det de på Leeches kaller for Classical. Det er vel egentlig strengt tatt en hurtig sjakk, hvis vi skal snakke i normale... Ja, strengt tatt er det jo normale det. Normale termer. Men tenk godt. Joachim Jørgård tenker jo rivelig kjapt, og har kan litt åpning også. Jeg gir inn. Er det noe sånt connecting-greier? Ja, det er noe connection issues her. Det har vi ikke hatt før, så jeg håper at det er forbipasserende. Ja. Men det kan vi jo ikke garantere da. Så vi får bare håpe at... er det deg, ja? Ja vel. Hva skal vi gjøre her da? Den... smaker egen medisin. Salvinio. Smaker egen medisin. Skal vi kjøre en London mot Romanda? Ja, CJ mener det er leeches, for streamen fungerer, og det er jo et argument som er meget logisk, så vi får regne med at det er noe som går over. Håpet. Spill springer C6. På hvilket brett da, Kasper? Her? Jeg spiller det her, jeg. Sånn. Det lugger litt hos Jon Bjørnar også, for jeg regner med at Leeches har kontroll på dette her. Ja, de har jo hatt pike antall all time high på antall spillere denne, eller forrige uke på torsdag var det. At de hadde aldri hatt så mange spillere før. Så. Salvinio Haldorsen kjører Tato-stil her, og det er en fryd for øya, altså, med bare å si her skal det dundres. Mr. Volsom, jeg kjører hesten ut, jeg. Så prøver jeg noe annet mot Jokke. Og så er det Jan Sebastian her, da. Det kommer nok til å bli meget tøft, men vi prøver. Gvein, vår mann. Klubbens absolutt seigeste type. Hva vil jeg si? Det er så fint. Det er et kompliment, forresten. Ja, hva er den seigeste, da? Deilig. Ja, da. Ja. Man skal tenke litt før man skjønner at det er et kompliment, men det er det absolutt. Her har vi draget, ja. Hva gjør vi her da? Den, kanskje? Skal vi prøve å lure deg her? Du prøver å lure meg her, ja. Yep. Ok. Du klarer nok det. Play faster, du, please. Du, igjen, da kan du vel teori i Nimzowitsch på dialekt. Ja da. Ja, jo, jeg har jo sett det før da, men kan ikke så mye teori på alt, dessverre. Da hadde jeg vært bedre. Da gir han seg, skal vi se. Ja, mulig å være med enda. Nå er vi i gang. Det var for så vidt på Leeches den kommentaren kom. Men nå er vi i gang, så jeg er litt usikker på om det er mulig å bli med nå. Tror ikke det. Det tror ikke jeg heller.
Her blir det plutselig E5. Hva er det som skjer hvis jeg signer ut mens jeg er inne i? Så tror jeg du ryker, eller så går tiden. Jeg tror jeg kan claim seier i da. Vet du hva? Skal jeg gjøre et forsk? Det er litt surt også. Jeg tenkte bare... Det er surt, ja. Jeg tenkte ja, jeg skulle... Jo, men hvis jeg ikke får lov å være med lenger. Ja, nei, den ser jeg jo da. Jeg tenkte jeg kunne gå inn og se om jeg kunne være joinet på en annen konto. Ja, sånn ja. Ja, jo, ok, ja. For å ta litt testing. Testing, ja. Altså lure meg, ja. Det er jo ikke sånn at vi har kjørt mange simultaner i løpet av vår levetid på Leeches her, så... Neida. I hvert fall ikke klubbsimultan. Det er vel strengt at den ferske gamet. Ferske gamet, så vi må prøve å feile litt. Kasper, vi liker at jeg skulle spille E5, man ville D6, men man må jo regne med å møte det vanligste trekket. Det må jo være innenfor... Tror ikke det er mulig. Ja, altså å bli med når vi har startet. Ja, det gir nok mening, det. Det gjør det. Hva skal vi gjøre her da? Slå ut den. Gå på i midten. Slå ut der. Nå går det fort her. Og så kommer Max Lange fra Jan Sebastian. Spilt Gambit-spill. Kan bli farlig. Så det partiet som du får opp. Den bare hopper videre automatisk til neste. Ja, men er det... Altså, hvordan er det man... Hvilket parti er det som kommer opp som neste? Det vet jeg ikke. Jeg tror det er den som har flyttet først, antagelig. Av de som har... Fordi jeg har gjort et trekk, og jeg sitter og venter på ditt trekk nummer 2 nå. Ok, ja. Det er litt dumt. Hvor er det du er her da? Jeg ser deg ikke engang. Jeg vet ikke om trekket ditt registrert, må du se. Ja, ja. Tiden går. Tiden min går, ja. Flott. Ja, det er glimrende det. Vil du selge partier, eller kommer det opp? Ja, det kommer opp automatisk, det gjør det. Det skal det, men altså, hvis jeg tar av med denne autoswitchen, aha. Så ser jeg fortsatt ikke ditt parti. Du må scrolle til neste, for her er det jo bare 9 partier. Er det noe neste? Det er jo 17. Men er det neste her? Hvordan da? Hvis det simultane er i gang, så er det nok ikke mulig å bli med, dessverre. Dette her blir nok en teoretisk duell, og så tok jeg med feil brikke på D4, søren. Dette her kan bli meget stygt, jeg er redd, for det her har jeg glemt. Jeg kontakter vår admin og ser om han... Og teknisk ansvarlig, mener du? Teknisk ansvarlig, mener jeg. Ja. Må bare kontakte. Vi sliter litt med opplegget her, folkens, for det er noen som venter på trekk litt lenge. Og så har vi fått spørsmål om medlemspris, altså bimedlemskap i chatten her. Det kan vi godt svare på med en gang. Ja, det er jo samme som vanlig medlemskap gjør for seg. Så prisen på det er 572. Det er for 12 måneder fra dagen man melder seg inn. Yes. Det er jo kjente teorigreier. Ja, det er det, men det er også russent. Altså, jeg husker ingenting. Dette her, Haldorsen, Benjamin, det her kan jeg jo ikke. Du har spilt mot meg før med det greiene her. Jeg kan jo ikke dette her. Jeg tror jeg gikk dit sist, eller noe sånt. Det var grusomt. Gjør ikke det igjen. Men hva gjør vi da? Hva gjør vi? Gå opp hit, kanskje? Her får vi spilt Berlin i et simultan. Blir det kjekkere? Det tror jeg ikke. Opp hit, inn med den, sånn. Slå ut. Damen opp. Er det tårn det igjen her, kanskje? Tror du det? Det er en del som har ventet litt lenge på trekk, og det må vi bare beklage. Jeg skjønner ikke helt hvorfor. Det må jeg innrømme. Er du noe nærmere noen løsning? Jeg har teknisk ansvarlig på vei. Så når... Teknikkskog er på saken. Teknikkskog er snart på saken. Ja da, det her kommer til å gå bra. Teknikkskog tar dette. Ja da, han er en såkalt biff-fikser. Den så du ikke komme. Nei, jeg gjorde ikke det. Nei. Jeg hadde ikke noe comeback. Ok, Asbjørn, så det som skjer er at jeg har spilt 2 trekk. Nilsen har bare spilt 1 trekk mot meg, men... Ja. Den blar ikke automatisk videre til JK sitt parti. Yes. Blant annet, det er flere som venter. Nå bare er jeg på de samme partiene her. Den står på autoswitch, den skal bla, men det gjør den ikke. Det virker som den ikke blar til alle partiene.
Så lurer vi på om det noe sånn reconnecting issues her. Altså, sliter Leeches nå, eller er det oss? Er det vi som sliter? Vi sliter jo også, selvfølgelig. Ja, vi sliter jo kontinuerlig, så det er jo greit. Det er greit, ja. Hva gjør vi her, da? Hvis den, så er det noen greier her. Ikke det man skal spille, da? Er det ikke den først, da? Og så den, og så den. Jeg tror det er løper E7 for å lokke løperen til G5, og så den. I think so. Gutten så... Nei. Jeg tror det løper E6, for så løper G5, så er dame D5 elendig. Mener jeg å huske. Men hva skjer på springer G5 der, da? Er det farlig, eller? Ikke? Ja, spør du meg, så spør jeg deg. Det du sier mer. Ja, ja, men... dette her var meget besynderlig. Løper E7 ser jo litt ulogisk ut. Løper E7, løper G5. Truer ingenting. Ja. Nei, jeg har ikke brukt veldig mye tid på å flytte. Jeg har 38 minutter, og nå står han igjen med 32. Ja, og tiden durer og går nedover her, for nå har jeg alltid trøbbel mot JS. Jeg har glemt hva man skal gjøre her. Du har jo dårligere tid her enn mot meg, faktisk. Så det er tydeligvis det partiet der det er dårligst tid som kommer opp først. Ok, ja. Så jeg brukte litt tid på å tenke, men da gir det på en måte. Det er litt synd, for hvis jeg da driver og tenker hos JS, så er det dumt, for da får jeg aldri noe andre. Men når jeg tar av autoswitch, så kommer jeg fortsatt ikke over til å velge på andre. Er det her bare de jeg har dårligst tid på da, antageligvis? Det er de som er neste, på en måte. Mm. Jeg vil tro det. Ja, det er det. Men kan man finne... Er det mulig å finne de resterende partiene? Håper det. Ta på autoswitch, så selv om du tenker å si jeg, så mister du tid hos andre også. Jo, for så vidt. Jo, men den er jo så vanvittig kjapp. Ja, ja, du får kjempe deg gjennom. Ja, vi får bare kjempe på her. Her er trekken aksepteres jo ikke, vet du, for det står reconnecting. Vi får bare håpe at det her... Det bruker litt tid på å utføre trekken, men var det et problem i stad når du... Ja, det var det her. Der, for vi sleit med å gi opp, sant, husker du det? Og da var det samme greia. Da ble den akseptert, ser det ut som. Eller? Ja. Gvein, som alltid, skal vinne på tid. Gvein er seig og kjapp, som vanlig. Du ser tid bare stoppe. Ja. Der er et... det er rett og slett... Ser ut som du har connection-problemer, ja. Ja, det... Du er sent til festen, Asbjørn. Det stemmer, det har vi. Men er det Leeches? Det virker som det andre også, som... Jon Bjørnar sa at det var litt greier hos han. Litt rusk i maskineriet. Ja... Det er fint, her ser Lasse. Ok. Ja, vi er på kabler med også, eller ja. Joakim er det, så... Og nå nærmer du deg meg snart. Snart. Kommer det å komme som den overraskelsen? Ja, den, ja. Den, ja! Ja, men hva gjør vi her da? Sånn? Ellen har endelig fått et trekk mot seg. Her, Salvinio bare dundrer på. Det kommer jo til å bli rimelig vond å møte her, men greit nok. Altså, har vi undervurdert tiden de her? Du vet at du har... Om jeg vet, ja. Ja, du har to minutter per parti. Ja. Oi, sånn! Det var det trekket ditt, ja. Nå har du fått trekk. Ja, der kommer han. Ja, da. Ja, den tar han vel. Den tar du. Ja. Så får vi vente. Den slår jeg rett ut, Benjamin. Nei, jeg har jo fått innføring i denne engelske åpningen. Den det er visst for mange brukere på Leeches akkurat. Nå ny rekord til Asbjørn, og det får vi nesten bare ta som noe positivt. Altså at så mange spiller... Ja, det er jo positivt, men... nå er alle mann til slusene, er det ikke? Ja, pumpeskog! Ja, det må, jo, det må jo være en greie, det. Jeg vil heller gå på sluseskog i så fall. Ja, ok. Ok, ja, det er kanskje mer klassisk skog det, for så vidt. Spiller mot Sandstad, relativt lukket opplegg. Hva er det? Den betyr pumpe i skog. Det er en litt intern vits, kan vi si. Vi har vår tekniske ansvarlig heter Steinskog, det heter navn, så han kan bli mange ulike skoger, alt litt...
Ja. Alt etter behov, for å si det slik. Alt etter funksjon, behov, ja, funksjon tilstand. Er, funksjonen er ofte den samme, men behovet vårt varierer, vil du kanskje påstå. Ja, det går an å si. Jeg har ikke lyst til å spille F4 her, det er grusomt stygt, men den der er veldig irriterende. Jeg har liksom lyst til å jage den vekk da. Men går jeg dit nå, med bonden, så kommer jeg sikkert noen løperopplegg her, og så blir det kord. Baluba eller beluga, alt ja, sånn. Ja, ja, ja. Så jeg er litt usikker på veien videre, delvis fordi jeg har spilt kritikkverdig. Jeg kan jo spille løper E4 da, altså hesten til D3, det ser greit ut. Jeg gjør det. Jeg har litt dårlig tid. Du har litt dårlig tid. Ja, faktisk. Hadde ikke trodd jeg skulle få det, men det har jeg altså greid å pådra meg. Ok, Inge. Pådratt tidsproblemer. Ja. Ja. Dealing with connection issues due to peak online users, står det den på Leaches. Den fikk jeg også opp nå. Og da står det in 9 minutes, betyr det at vi er i trøbbel om 9 minutter? Dere som er Leaches, ja, admins eller hva man skal kalle det. Hjelp! I chatten kan dere komme med en tolkning av denne her beskjeden som har fått opp på skjermen. Ja, vil jeg ha en snasen forklaring på dette? Gjerne. Den slår jeg rett ut. Er London? Serveren restartes om 9 minutter, ser det ut som. Wow, ok. Glimrende. Det er jo interessant. Ja, du får, ja, du får sagt det, du. Det er interessant, ja. Det vil jeg også egentlig påstå, men om det er bra for oss, det er jeg litt usikker på. B5, så at Vinny bare dunker på, og jeg sitter her bakpå. Jeg er litt bakpå på alle brett her nå. Ellen, det blir Benoni. Hva gjør vi her da? Ikke sånn kjempelystig dette her. Gå hit. Sånn. Ja, Kolbjørn kommenterte at det var synd han glemte det, men vil gjerne ha flere simultaner. Det ja. Er moro. Det kan vi jo selvfølgelig få til. Selvfølgelig. Det ordner vi, det ordner vi. Men da abortes alle partiene, så da må vi spille kjapt. Okay. Nei, abortes alle partiene? Dette her var jo litt dårlig timing da. Ei, ei, ei. Da får vi kanskje en ny sjanse. Er det det vi må gå for? En ny sjanse til å starte igjen? Er det det som er opplevd? Ja, da må du sette deg ned i tida. Ja, det må jeg jo. Men, litt dumt dette. Jeg er litt usikker på hvordan jeg står her også på en del brett. I hvert fall her. Relativt ukomfortabel her. Du kan krysse ut den der... Ja, men den kommer opp igjen, skjønner du? Åja. Jeg skjønner, jeg skjønner. Jeg forstår. Jeg forstår. Jeg forstår. Jeg fatter. Ja. Det er sånn man sier det, kanskje. Ja. Jeg husker jeg at min mormor synes var ufattelig morsom. Jeg prøvde å lære meg et kortspill, og kom, så uttalte jeg, fatter du mormor? Da lo hun visst nok. Ok. Det er jo en flott historie. Takk, takk, takk. Ja, det er en glimrende historie. Jo. Men... Hva gjør man ikke for å fylle sendetid? Ja. Men det her var... Sendetid. Sendetid, ja. Linjær TV! Yes. Men dette problemet med at serveren restartet, det blir vi ikke kvitt, altså. Nei, det var... Ok. Lovla sier at peak er over nå. Kan være det går fint. Vi lever i troen på det. Ja, det vi spiller videre, vi i så fall. Det gjør vi uansett. Inn med tårnet. Invasjonsskog! Innovasjonsskog. Innovasjonsskog. Innovasjonsskog har jeg ikke møtt. Han finnes sikkert han også. Ja, han er noe en innovativ person, kanskje? Det er han, vi har ikke møtt typen. Her har Gvein forsynt seg grovt av matfatet. Det skjønner jeg godt, for her står jeg nok en gang litt klønete. Han må vel kjempe for en remi, antar jeg? Nei. Jeg kjemper aldri for remi. Jeg tar remi, men jeg kjemper aldri for... Men her må jeg faktisk gjøre det, altså. TD3? Kommer TD8? Altså, TD8 kommer da. TD8 kommer uansett. Jeg spiller DD3. Altså, for å håpe at det her går over av seg selv, nærmest.
her da, mot Benjamin, skal vi guffe på. Det er kanskje litt risky. Ser også dårlig ut. TB1. Kan vi spille? B4, da går vi opp her. Tror den. Oi, sånn. Den. Jeg tror jeg gikk rett i en stygg igjen, men... Jeg kan melde om at Sverre tror han chiller. Han tror han chiller, ja. Ja. Han er som vanlig ekstremt artikulert. Ja. Hvis man tror man chiller... Ja, jeg er litt usikker. Chiller man egentlig da? Mulig, han er usikker. Sjakk! Skal jeg hoppe inn her? Hoppe skog. Var det mot skogen også? Nei, det var ikke mot skogen. Skogen er ikke med. Gvein slår ut. Her kom jo da L-trekko. Den var litt vond, synes jeg. Oi! Ja. Er han så vond? Ja, jeg har offret en offiser. For å få spill. Jeg slår ut her inn, og så får vi se hvordan dette går. Dette røret her. Her henger den bonden, den tar jeg. Ja. Slag. Det er ikke mulig å pre-move i simultan. Skal jeg slå her? Det ser fryktelig bra ut. Jeg tar den. Det kan bli tre offiserer da. Uff, for meg. Det tror jeg ikke. Tre offiserer? Slag, slag, løpet til fire. Slag, slag, slag. Jo, jo, men... Det er jo ikke bra det. Er det ikke det? Nei, jeg tror ikke det er akkurat det der. Åh, forvirrende. Du må bare trykke en knapp så forsvinner alle. Ja. Kan jo det også, selvsagt. Men det blir for enkelt. Det blir for enkelt. FYI. Det blir for simpelt. Men hva gjør vi her da? Jeg vet ikke om Inge hadde planlagt dette. Det tror jeg ikke. Kan liksom ikke se for meg det. Men jeg legger en F3 her. Nei, det hadde han aldri akseptert. Konservativ Inge hadde ikke akseptert. Jeg tar en bonde mot Haldorsen, så vi ser hvordan det går. Frykter jo at det kan bli angrep i retur. A3 her, og så kom den. Jeg er litt i villrede her nå, må slå ut den, og så får vi kanskje noe materiell tilbake, men det blir nok ikke nok. Yes, dundra på, selvfølgelig. Jeg har spilt lyn kjapt, forventer inn til annet, den tar jeg. Da skal snart Pushin dukke opp. Ja da, jeg har fått... Du har fått trekk. Jeg har fått trekk, jeg har fått spilt litt. Ja da, du har fått et par trekk. Det er byttefest mot Gvein. Ja, den her, den forutsåg jeg jo, men... Hva gjør jeg med han? Hva gjør jeg her da mot Yes? Dette blir jo bare kål. Kål. Åja, ja vel, nå skal han ta den nå, og så er det gaffel her. Ja vel, ja vel, ja vel. Kan jeg legge inn den? Eller skal jeg gå hit? Så er det kanskje mest fornuftig å gå hit? Du, det så ikke så ille ut. Nei. Da kom det et slag der, og da har jeg sikkert gått rett på en mine mot Haldorsen. Det hadde ikke vært første gang det. Pristarten er avverget, virker det som? Ja, det er avlyst og avverget. Yes. Da kom innslaget der, som var poenget her. Voilà. Ja da, man har offret her da, så vi får noe å se. Men det her ser ut som det holder i bøtter og spann. Hva er du offret? Hva er det han offret? Han offret en kvalitet. En kvalitet. Det er jo nok. Ok, så F4, så har han springer E3, da går det offra tilbake. Da er vi like langt. Men, kan være det greit? Restarten avlyser med alt annet. Tror ikke det er bra for spillet å se på streamen samtidig. Nei, det tror jeg på. Jon Bjørnar sier han har pluss 3, men hvordan kan du vite at du har pluss 3, Jon Bjørnar? Oi, oi, oi. Oi, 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 hvordan kan du vite det? Tar du det i hodet, eller? Det håper jeg du gjør. Korona avlyst start, restart. Koronaskog. Pluss 3 materiell. Ja, jo, ja, vet ikke helt. Hva skal vi gjøre her nå? Dame E2, kanskje? Det ser litt tamt ut det der også, men... Ja, hva er det noen trusler? Løper F5, dame G5. Ja, det dukker opp en masse trusler her, vi får bare henge i. Ja, det er det trusler. Det er GNG. Ja. Sånn, mot Gvein er det selvfølgelig litt bedre for sort, som vanlig. Altså Gvein. Her ja. Kjempeparti. Inn hit, der ja. Ja, den forutsåg jeg jo også, men... Profeten. Likevel ikke helt... Ikke fornøyd? Fornøyd, nei. Jeg må bare kjøre aktiv konge mot Jon Bjørnar nå, for det er materielt, så er det meget stygt. Så vi må bare henge i.
Ut med den, inn dit, frem med kongen, ja. Sånn. Løper av H3. Men dette her tror jeg jo ingenting. Dette går greit, tror jeg. Ish. Løper D2, kanskje. Den står vel fint der. Nei, da skal han til H4. Uff, da. Greit, jeg aksepterer dette her. Du aksepterer? Ja. Altså, jeg må innrømme at jeg har aldri vært spesielt glad i løperparet, eller veldig god til å utnytte løperparet. Du avskyr jo nærmest løperparet. Ja, det, altså, jeg respekterer egentlig ikke løperparet. Du anerkjenner ikke løperparet? Nei, jeg anerkjenner det ikke, det er helt riktig. Ja. Det er veldig mange som anerkjenner løperparet veldig, men det gjør ikke jeg. Nei. Det er helt greit det. Ja, er det ikke det? Jo, jeg synes det er helt ok. Jeg synes det kan få litt mye greier, altså det løperparet. Altså, det har litt for stort fokus. Fordi, altså, det å bruke og utnytte løperparet, det krever jo et helt vanvittig nivå, vil jeg si. Skal du gjøre det effektivt, så skal du jo ha litt peiling. Ja. Liksom, det holder ikke bare å ha løperparet, da, for å si det helt enkelt. Ja. Enkelt, enkelt og greit. H5 lufte. Der kom den som vi fryktet og antok og trodde. Men vi står ikke noe bedre av den grunnen. Du kom ikke på flere. Nei, gjorde ikke det. Nå truer han et tårn, og han truer langt mer enn som så etter hvert. Det jeg derimot tror på. Ja. Hva er det? Det vil jeg vel ikke vite. Sentrum. Sentrum tror jeg på. Du tror på sentrum? Yes. Jeg anerkjenner sentrum. Du anerkjenner sentrum. Godt. Meget bra. Han har jo forelsket løperparet. Han er god match. Nei, han er god med de da. Ja, altså. Hammer er jo en... Hammer er generelt veldig god. Så han kunne nok klart seg med to hester også, han. Det hadde nok gått helt fint. Hva gjør vi her da? Gvein, han spiller rolig videre. Han, her skjer det jo ikke noe særlig. Han står jo som en dass. Her da, mot Salve. Ikke noe sånn kjempe mye skryter her heller. Snarere tvert imot. Vi går dit. Begynner å kjenne det litt sånn på tiden også. Begynner å svette litt. Mer enn normalt. Faktisk. Og det er jo faretruende mengde svette. Da går jeg ned dit. Ja, kan jeg slå den? Jeg går vel ikke det heller, nei. Åpne opp spillet. Ja, den, ja. Gvein bryter. Ja vel. Dette året kan kjempe jo. Altså, det er ikke sånn at Gvein skal ha remi fordi at stillingen er lik. Det er bare... Gvein er aldri interessert i remi. Må spille G6. Hadde ikke dans C7 funket? Hadde kanskje ikke det. E5. Tempo. Ja, klass på C3. Det matt på H7. Oi, hallo i luken. Hallo! Hello! Hello! Tårn B7, en ydmyk variant. Ofte. Skal vi se. Ja da, vi sier dette her, jeg claimer fordel. Yes, han bare spiller ufortrødent vinner, han, men da med D2 skal vel bare matte meg i en fei, og det går nok strålende. Springer G7. Inge kommenterer for så vidt at man skal ikke gi bort løperparet så mange ganger mot Øystein Hole før man anerkjenner dets makt. Men du har jo store problemer med å anerkjenne ting, Jon Christian, så det hadde vel ikke du hatt problemer med. Jeg har kanskje det. Men, Vi er i trøbbel, mine damer her, mot Jan Sebastian. De var nonchalange. Var du så nonchalange? Burde kanskje spille den først. Jeg tenkte at den, og så den, men da kommer den. Og den! Kan du ikke spille den nå? Hva da? Den? Ja, den. Kommer den, og så Tong G6 springer F6 riktig. Hva med... Den er vrien. Løper G4. Ja, jo, jeg kan jo gå dit. Det ser så løst ut, men ja, vi må nesten det, hindre det røret der. Her vant vi en bonde. Det er jo glimrende nytt. Her gjør vi vel det samme. Jeg må, så å si, Hils Nils fra en viss Marie.
Så hyggelig. Yes, hun ser på så vidt jeg har forstått. Så bra, så bra. Ja, vi gønner på mot Inge her. Den, kanskje. Gvein kjører på. Jeg blir så stresset av spillet mot Gvein. Du må... Blir utspilt. Nei da. Så kommer springer H4. Det oi, sa Nilsen. Helt usannsynlig. Jeg følger jo ikke med her. Ai. Jeg tror ikke du gikk glipp av så fryktelig mye i det trekket der. Det må jeg bare si med en gang, altså. Ja, men altså... For å bruke et av dine... Brede står i fyr. For å bruke... Det var nordnorsk. Det var svagt dansk. Ok. For å bruke et av dine uttrykk... Fikk du sende opp i hekken nå? Nei, jeg mister kromtappen min, som er... Ah, tap av kromtapp. Ja, det er uheldig, vil jeg si. Som jeg må si, altså hvitfeltsløperen min er jo alltid kromtappen. Ja da, ja det er klart. Ja, jeg er hvit, eller merke. Når du er hvit, ja. Det er den som skal angripe. Men du er jo som regel hvit. Ja, det er det jeg liker å være i hvert fall. Ja, ja. Da er vi på bølgelengde. Der kom springer D4, usannsynlig irriterende, selvsagt. Har ikke sett D heller. Henger der, da henger det der, og så går det dit, og så den, og så den, og så går det greit, kanskje? Og du er på sånn Nakamura-opplegg. Ja, den, og den, og den, og den, og så, går den inn, ja, så gjør den, ja. Yes, og der var det matt. Der var det matt, ja. Jeg har ikke lyst til å gå dit, jeg kan ikke gå dit, så jeg tror nesten jeg må bare slå her, jeg håper at det går. Kolbjørn kommenterer at Annan elsker... Og spiller med hester, og han utklasser ofte sine motstandere som har løperparet, ja. Men Annan utklasser de fleste, uansett om det er løperparet involvert. Men det er sant det da, han er også glad i løperparet, og de fleste gode er jo det. Men altså, poenget med løperparet er jo at det er veldig situasjonsbestemt. Om løperparet ja, er godt eller ei, det kommer helt an på stillingstypen. Her er det jo total fallitt. Inge tok ikke den, han bare gikk dit, og da blir du matt. Jøye meg. Kan du overleve med noen springer F4 greier? Ja, utslagsspill der. Ja, du kan nei. Gå dit da. Ufta. Da taper vi jo tårn. Ufta. Jeg sto jo så godt her, og det var jo eneste partiet jeg tenkte, her kommer det til å gå bra. Jeg skal offre dronningen da. Det er ikke så veldig mye mer å finne på her. Vi kan kanskje gå dit og tårn F3. Ja da. Prøver på noe... Ja da, vi får nesten bare gjøre det. Noe groms! Ja da, vi finner på et eller annet. Nå går vi dit. Nei, det kan ikke gjøre... Ja, da ryker den kanskje. Det var litt irriterende da. Sånn. Bare vent 8 min, så tar Inge Remi. Ja, kan jo hende, det er lov å håpe. Du kan prøve å, ja. Hvis du går med på remi her nå, Inge, da fortjener du kritikk. Den må jeg ta, det er ikke så fryktelig mye å lure på. Da mister du tårnet ditt. Ja, det gjør jeg nok uansett her. Utrolig godt spilt det her, må jeg si, men ikke av meg det. Hvem springer igjen? Den, ja, slag, henger fortsatt her da. Jo da, men du kan ta med kongen. Nei, den er der. Hå? Da slår jeg her, og så sjakker han. Ja, riktig. Ah, hallo. Nei, men springeren står fortsatt ved jeg inn. Ja, den står fortsatt der, ja. Ja, men da redder vi oss da, kanskje. Yes. Fått inn en binding her nå, da. Og her, tårn vinst. Han tok den først, da. Det var jo så enkelt, var det. Ta den, da. Du må jo det. Det er jo komplisert, dette her. Du må jo ta den. Ja, det må jeg. Men så kan du ta med springeren også. Og så der, og så tar han tilbake der. Og så ta der, og ta der. Nei, det går ikke. Det er greit. Mistet litt tråden der selv, må jeg innrømme, men... If you say so, jeg bare så at det var muligheter. Men altså, hvis jeg slår der, han tar med hesten, så må jeg ta tilbake der, eller så kommer det en gaffel der, og da tar han den. Så hvis jeg slår med hesten, så tar han den. Og da må jeg ta hesten med den. Og da tar han bare tilbake med sin bonde. Har du regnet her, Benjamin? Dette er jo forferdelig svett opplegg, da. Ja, det er et godt spørsmål. Driver du regner, altså? Har du regnet? Nei. Nei, den der må jeg nesten bare ta. Jukser regnet for mye, ja.
klarer ikke å betjene chatten med så mye, Lasse. Lasse? Ja. Nei, oi, nå gjør jeg... Det leves deg liv her, det går helt fint. Her blir det matt, ja. Nei, men Inge, da rakk du den CS-greia din, så det var vel egentlig hele planen her. Hva var det gikk galt her da? Det var kanskje det H4-greiene som var litt voldsomme. Jeg tror fortsatt det greit her. Eremia, han bra. Det hyggelig det, Inge. Men løpet G3 var et godt trekk, og så tenkte jeg, ja, men han får bare ta den bonden, og så gikk han bare dit. Det var jo mye sterkere, jeg tenkte ikke på det hele tatt. Det går jo litt kjapt i svingene i semplantetider, og du spiller jo mot ja. Folk som er... Men jeg tror ikke dette her er så ille etter kanskje G3. Det er kanskje litt åpent da. Da med D2 her kanskje. Jeg tror ikke dette her er så fryktelig gale, altså. Far, den hesten her inne og litt sånn, men... Ja. Det var jo spørsmål om du kunne ta på D5. Ja, det gjorde jeg jo da. Åja, nei, ja... Tidligere. Ja, her, ja. Jeg kunne også gjort det her. Antagelig en bedre versjon, for da har jeg fått inn F3. Burde kanskje gjort det, i stedet for å stole for mye på Inge. Men... Ja, du får jo ta en remi da. Det var veldig hyggelig da, Inge. Du hadde ikke trengt å gjøre det, men... jeg tar remi, altså. Det er helt greit det, jeg. Sluker vi det tårnet i hjørnet, og så kom hesten inn der, og her har Benjamin Haldorsen regnet seg frem til at det er en gaffel innkommende her. Var det ikke det du nettopp satt og ja? Jeg måtte jo tillate et eller annet da. Måtte jeg dessverre. Hesten inn der. Ja, vi er nede på 13 minutter nå, begynt å bli 40. jeg bare nevner det. Ja, du bare nevner det. Men det er hyggelig at du passer på. H4. Den kan jeg ikke ta. G6 har jeg ikke lyst til å spille. F5 ikke lyst til å spille. H6 kan jeg spille. Ja, kan jeg det? Det G6. Ser så løst ut. Ja, da, det er meget løst dette her. Hele opplegget. Da tror jeg Jon Bjørn har bukket dessverre. For nå, eller dessverre for han. For nå tar jeg jo hesten. Jeg løper den etterpå med den. Kjekkelig. Ja, skal jeg sjakke der? Du fikser den jo ja. På svart da. Ja, ikke det... lyst til å gjøre det, altså. Skal jeg bare spille den til H3, kanskje, og så bare stå her og gampe litt rundt? Grumma, som jeg pleide å si. Jeg har ikke lyst til å gjøre det heller, egentlig, men... Sånn! Ikke koffeinfri kaffe, dette her, så vi... Ja, nå... Det tenkes! Da med C7. Ja. Nei. Ja. Ja. Ja, jeg tror jeg på B7 i hvert fall. Du gjorde det. Det var en fin og flott trussel. Takk. Vær så god. Løper D5 her er jo nærliggende. Da kommer hestebanden inn her, men det får jeg bare tillate. Så spiser han seg mett. Ja, nå er det jo fryktelig fristen å bare gyve løs på flygen her borte. Det tror jeg gjør. Lang rokade. Uff, det er en så løse stilling. Ja, vel, jeg aksepterer det. Skal gå dit, spise på. Da har han sikkert regnet igjen. Jeg kanskje driver med bytte her. Ned. Her må vi kjempe med nebb og klør. Ned? Ja, jeg kan kanskje slå her, kan det? Det er bare bytte av. Det går ikke det. Nei, jeg må ikke forstyrre deg her i tankeprosessen din. Nei. Min usammenhengende tankeprosess, tenker du på? Er det den du refererer til? Muligens. Muligens. Det begynner å bli dårlig tid, og anklager. Nei, du er bare fryktelig god, Benjamin. Det skal du ha, altså. Det skal du ha. Du skal få den i dag. Og her har vi blitt angrepet. Det er så mye som skjer nå, at det er så fra alle kanter. Ja, nå er det er hardt. Ja, nå er det faktisk ikke mer orker dette her. Det er meget hardt nå. Livet mitt er prøvet. 12 minutter igjen. Tiden tikker. Stillingene bare blir dårligere og dårligere. På alle brett. Dette var vrient. Vi går til motangrep. Vi ser fryktelig tamt ut. Den, kanskje. Motangrep, jaha. Bytte litt først, spare litt tid, eller tjene litt tid, alt ettersom. Check der, ja. Check på den, ja. C4 har jeg ikke lyst til å spille, men samtidig har jeg lyst til det. Ja, jeg gjør det. Så bare dekker han seg opp. Den skamløse bergenser. Det er ikke meg, altså.
Nei, det er vi fullt klar over at du ikke er den skamløse bergenseren. Selv om det skal sies. Er vi det? Skamløse? Ja. Har bergensere skam? Ja. Det er en... Ja da. De har det, vet du. En interessant... De har det, vet du. Massevis. Nesten for meget, faktisk. Ja, de har vel... Vi bergensere har jo skammet oss kontinuerlig siden Trude Drevland ble anklaget flest dømt. Jeg er jo en selvpåtatt bergenser, så jeg skammer meg ikke fullt så meget, men litt må jeg jo skamme meg. Samtidig så tar jeg jo ikke kritikk. Så jeg er jo i en slags særposisjon her da. Sjakk på gvein! Hesten min må en ydmyk retrett. Ydmyk? Ja. Det var vel alt annet enn ydmyk, det som foregikk. Ja, dere bergenser er vel meget ydmyk også. Nå synes jeg du er litt vel heit. Ja, jeg sitter og prøver å løse denne her stillingen mot deg, og jeg klarer ikke helt å... Nei, men jeg står altså så dårlig på så mange brett at du skal bare puste med alt du har av mage og... Jeg tenker jeg skal gi deg litt ekstra tid også, så har du i hvert fall ett parti... Nei, ikke gjør det, ikke gjør det. Nå tror jeg at partiet mot Salvinio bare kan gise opp her. Jeg har egentlig ikke vært helt med her, men hva var det gikk galt her da? At her var en dårlig åpning sikkert. Ja, det så kritikkverdig ut. Ja. Følgte liksom ikke helt med her, og så drev jeg og begynte å spise bønner borti høgget her, og det var liksom ikke helt... Har du tid å gå gjennom hele partiet også, altså? Nei, jeg har ikke det. Jeg gir opp en bra spill, Benjamin. Det var jo klassforskjell, selvsagt. Her tror jeg vi tar en kontering-seier, da bonden blir sterk. Sterk. Kontering-spill. Kontering-spill for vår mann! Ja, her må jeg nok bare bite i et stykke eple. Surt? Av typen surt, ja. Av typen surt. Altid sure epler jeg biter i. Spiser ikke andre epler enn det. Forstår det. Her blir det byttet av dronninger. Det skjer meget lite på et par brett her. Gvein spiller som en helt! Og det irriterer meg så grenseløst. Skal jeg gå hit nå? Det ser ut som et smart trekk. Ja, med E4. E4. Uff. E4, G4. Ja, prøv å vinne da, E5. Jeg tror ikke du prøver å vinne da. Nei, prøv å tape kanskje. Ja, jeg tror kanskje det. Men løperen er så god. Men... Tenkte kanskje denne, jeg tror den. Heis. Men da går han bare dit. Ja, ja. Eller spille bonden fram. Ja, det er greit for å slå det der og gå tilbake, så har han okay, tatt felten med. Right. You are correct. As usual. You are correct. Ja, skal vi bare prøve å spille litt sånn avbyttespill, sånn som du foreslår E4? Jeg så ikke så hakket den gærlig ut det nå. Nå står jeg jo i underkant på flere brett enn jeg kan telle nærmest. Du kan ikke telle langt. Nei, omtrent til 17. Her blir det forsøk på å bytte, det sier vi glatt nei til. Sikter oss inn på bonden. Her blir det også foreslått. Her kom konge H1, ja. Men det tror jeg ikke er optimalt, skjønner du min venn? Det tror jeg ikke er optimalt. Ja, greien er en seibiff, det er helt sikkert. Seibiff, ja. Ja, det kan du trygt si. Men det løser jo ikke mitt umiddelbare problem nå. Av stillingsmessig karakter. Jeg står passivt mot Ellen. Hun sikkert fryder seg. Hun er god skadefryd. Og så sier han I'm sorry etterpå da. Ja. Det gjør han jo. Sånn ødelegger jo. Men samtidig, det er lovlig å kose seg litt grann. Dette her var en god forsvarsressurs, Kjervin. Her er jeg redd for at det kan bli... ja, det var det. Tårnet igjen. Sjakk. Kanskje kan være lurt å legge inn. De heier på deg i chatten. Stå på. Nytter ikke, men takk. Tårnet 7, kanskje. Tamt nok. Her må vi grave oss ut, mine damer herrer. Vi må grave oss ut, men hvordan? Dama 5, kanskje? Ja. Nei, da tar hun på D7, løper slå C3, dama 4. Trøbbel i tårnet. Vel, er det kanskje, sånn trøbbel? Ja, kanskje den? Ok. Eller ikke. Da kommer kanskje den. Kanskje den er greien? Alt frister, kanskje, og samtidig kanskje ikke. Kanskje der? Ja, det er ingenting som frister, men samtidig så frister alt. Så, ja. Så Alvinio sier at du får Benoni til å se ut som en million.
Det er i så fall en million pesetas, for den var ikke spesielt god, den benoen din der. Men takk for det. Konge G2. Det er mye kritikkverdig greier ute og går her nå, altså. Løper slår D5. Guffer på her. F6. Kom, grav meg ut her da. H6. Nei. Løper F6? Nei, det funker kanskje ikke. Jo, ja, men ta bare den. Ja. Gå på, kanskje. På? På eller? På eller? Kong F7! Hvor man giver fremover på brettet nå! Det er vi. Det tror jeg. Du har jo den villeste kommentatorstemmen i... Nei! Jo, men det var poenget mitt da. Jeg er bukka. Du bukket ikke, du ble utsatt for snedig spill. Det tror jeg nok. Du ikke langt nok, min venn! Det er korrekt. Ja. Den svarte. Nei, du falt rett og slett for basgrep. Tårn E7 for å dekke min ydmyke løper. Skjermen gjør retrett. Meget fekt. Tårn C1. Jeg gjør ikke opp av den grunnen. Nei, da, du gjør aldri opp, og du kommer nok til å vinne også. På tid i så fall? Ja, ja, for eksempel. Eller sleipetriks med... Forskippel! Dit kanskje dekker seg opp. Foretrekker en kombinasjon. Ja. Det blir nok kombispill, ja. Det ser ut som en kommentator fra skisport. Ja. Ikke noe sånn voldsomt kompliment det, altså. Nå kommer den her inn her, og da blir det haraball. Ja. Ja. Men blir det det da? Blir det egentlig det? Sikter oss inn på bonden på kanten! Her må jeg bare bedrive redningstokt av typen H5, tenker jeg. Bare gyveløs. Typen H5? Ja. Ok. Det er litt forandring i stemmeleiet ditt der. Ja, nei, jeg bare... Av typen H5? Jeg kjente ikke til at... Eller jeg visste at det var et redningstokt. Det gjelder å være klar i gjerningsøyeblikket, blir det sagt i chatten, og det er riktig. Men her har det vært mange gjerningsøyeblikk, vil jeg påstå. I aften, tårn E6, jager vekk den irriterende hesten. Jeg har fått dårlig tid. Men vi er rolig. Som skjærer på tunet. Er det også en ting? Ja, rolig som skjæra på tunet. Den har du vel hørt? Gjed deg, Sive, skjæra på tunet. Nei, du er jo... Ja, ja. Ja, ja. Nøyse, nøyse. Noen er det ikke håp for. Skjæra på tunet, blant annet. Ja. Det er mulig den nå sliter. Ja. Der gikk vi på en smell, tror jeg. Aldri så liten bok mot fru Ellen. Fru Ellen av Danmark, men vi klarer oss nok. Klarer oss nok, ja. Den slår vi ut. Hvorfor har jeg ingenting her, hæ? Nei, det er rart. Du må huske hvem du spiller mot. Jeg vet godt hvem jeg spiller mot, men... ja, for så vidt vriten å glemme det når jeg sitter og breker konstant, men greit. Ja, det er det ingen tvil om. Ingen tvil om det. Nei, det var ikke bok likevel mot Ellen. Haha! Men det visste jo ikke jeg, så det teller ikke da. Teller ikke helt. Nå må vi bedrive redningstokt mot Gvein, av typen umiddelbar redningstokt. Mhm. Alex, henger med. Balcony Tony henger med. Jeg synes vi har slurvet litt, når jeg sier vi da, så slurvet litt på det tekniske her. Og mot Benjamin Halldorsen kom vi ikke engang til det tekniske, for der var det kaputt lenge før. Kaputski. Kaputski. Byttespill, gå på. Ja, da blir det litt sånn tomprek her. Det har det vært en times tid, men... Det er med stort sett bedrivet, er det ikke? Det er vår beskjeftigelse, ja. Yes. Det er korrekt. Det er vårt lodd her i livet, ville kanskje noen andre sagt. Det verste er jo at jeg kan ikke holde på å utspørre alle disse her snodige uttrykker dine på en klar tid heller. Altså, du har... Min lodd her i livet kan ikke være noe mystisk uttrykk. Du gjør det jo til sport også, og kommer med deg. Ja, ja. Ja da, det er en fin sport. Der blir det byttet. Løperen er overleggende sluttspillet. Sikter seg inn her nå. Det blir et voldsomt angrep på B2 mot Mr. Voldsom. Kjervin har spilt G6, men her henger det en bonde av typen gratis. Den tar jeg.
Du er så sterk nå. Ja da. Fryktelig sterk. Her vil jo han selvfølgelig ha fribonde på hver sin kant, så selv om jeg har tre mektige bønder i midten, så kan det bli utfordrende. Vi går i stedet for hit. Du klarer deg jo greit der, gjør ikke det? Jo da, jeg klarer meg greit på et par brett, men det tekniske, den tekniske fasen min her har jo vært svikt. Tidsmessig og, ja. Tidsmessig går det jo greit, synes jeg. Det var veldig viktig å legge press på D-en der. Tids. Ja. Tid, tid. Tid. Ja. Motangrep! Løper B2, siktig seg inn, und so weiter, og så går jeg hit til deg nøye med. Er ikke jeg knallsterk nå? Jo. Hit, slag, C2, tårn, et eller annet sted. Løper B2, løper C1, søren! Det prøver vi på. Ellen har ikke sett på det heller. Løper E4, etablerer, opprettholder dominans. Ja, vi går hit i stedet. Sjakk. Offerspill stand-up og sitteklubb. Det hadde ikke blitt veldig mye besøkt, den klubben der. Det kan jeg bare si med en eneste gang. Har du kontrollen nå der, min god mann? Har du mistet kontrollen her da, på brett nummer? Et eller annet sted? Ja da, selvfølgelig har jeg mistet kontrollen. Det er klart det, men jeg kan gå hit da. C2 går på nå, giver voldsomt på nå, overmann. Springer jeg to med en billig felle. Det som jeg forrige annonserte på stream. Det er jo glimrende. Annonserer billig felle, ja. Ja. Den er billig! Se, slår det. Jeg synes vi klarer oss greit mot Jes da, utrolig nok. Ja, det er liksom han går greit. Ja. Han er null stress! Ja da, det går fint. Gvein derimot. Åh, den seige. Gvein den seige. Seimann, er det stygt å bli kalt? Seimann Gvein? Ja. Ser man det, Gvein? Nei, det var kanskje ikke så morsomt. Men... Nei, det var... Bedre i mitt hode enn det var ute av mitt hode, som så mangt er. Ellen spiller jo dessverre meget nøyaktig her. Det irriterer meg grenseløst, for det har jeg ikke tid til. Hesten min blir dominert. Flere som prøver seg på billige, komiske poenger i chatten her. Jeg, har det rett og slett gått sport i å ikke være morsom nå? A la meg? Ja. F4. Lyn fra klar himmel for vår mann. Det burde du ikke vært det, men det er det. Hit kanskje, og så gyver løs ned hit. Er det en mulighet? Det er kanskje litt risikabelt. Risikabelt. Kan ikke gå dit, og så la han slå den, og slå så der, for da kommer den, og den, og den, så det går ikke det heller. Nei, det her går jo ikke da, det går ikke. Jeg kan gå hit, og så håpe at det går, men det gjør det ikke. Nei, vi går dit. Prøver å spille litt fornuftig på slutten her, på tampen. Kromtampen? Kromtampen, ja. Altså, dette ene partiet her er altså surret så fryktelig med. Det har bare vært sånn frem og tilbake og spille på billig fellen her i 18 trekk. Og Gvein kommer på! Satan. Han gir seg ikke heller, vet du. Nei, nei. Det er altså, det er en pest og en plage. På B3 da. Ikke snakk om pest i disse tider, vet du. Nei, det var en kollega faktisk som sa at i dag at jeg leser en bok som heter Pesten. Ja, ja vel. Vi får bli ferdig med den da. Tårn C6. Sjakk, Kjervin. Flytt, min gode mann. Her mot Frank så er det jo et manøvreringsparti av en annen verden. Uten at jeg nødvendigvis er noe mer komfortabel av den grunn. Nei, vi giver på. A6, tenker jeg seg. Åh, jeg finner ingen triks. Jeg prøver. Ja. Jeg er ferdig med å spille meg ut av partiet her, mot Drage. Jeg har jo stått som en gud hele partiet, selvsagt, men det hjelper ikke. Nå kommer den. Ja, ok. Ja, da jeg springer D5, så har du... D4, tenker D4, du? D4, ja. Ja. Hva er det du da tenker? Nei, jeg skal bare hoppe inn D5 og så... Ja, men det har jeg nettopp vært! Jeg har vært der! Åja, det er manøvreringsspill. Ja, da, det er manøvreringsspill. Her bokte jeg offiser, glimrende.
blir altså utspilt på alle brett nå. Nei, du slår meg. Heldigvis er Bukket offisert mot Mr. Volsom da. Det var relativt unødvendig, men det ser ut til at det enorme presset er ferd med å gjøre seg gjeldende. Tidspresset tenker du på? Det var faktisk ikke tidspress jeg tenkte på, det var rett før jeg gikk i en ny gaffel her, det hadde vært pinlig. Ikke overraskende, men pinlig hadde det vært. Ja, å ja, ja ja, nå kommer du da, sant? Da skal vi få til spill her da. Ja, det er riktig. Ja da. Spill. Jeg gir blanke. Det noteres. Blanke! Det noteres. Ut med den, inn med den. Og opp med den dit, for eksempel. Gveien er altså på hygge. Meget på hygge. Jeg er meget bekymret for egne sjanser her, altså. Jeg er bekymret for egne sjanser, jeg. Du er det, altså? Ja. Det hjelper litt, da, synes jeg. Altså, på selvfølelsen. Jeg slår skjervin, ser det ut som. Det er hyggelig nok, men... Styrkene for selvfølelsen? Ja, det er det, absolutt. Men jeg skjønner ikke hvordan jeg har klart å rote meg opp dette sølet her. Mot draget. Sølet! Byttespill, da. Aldri feil det. Sjakk på hesten. Dekkeløperen kom også over i mer trygge omgivelser her. Den, ja. Den? Den? Det er det, vanlig. Jeg blir altså kjeppjaget av Mr. Voldsom her, men kongen gir seg ikke, den skal opp i terrenget. Og det er så big trøppel også! Mot herr Drag, derimot, ser det ut til at det går mot et grusomt endelikt for mitt vedkommende. Jeg har jaget kongen hans i spill. Det ser ikke ut at det har gitt meg all verdens. Ja, det her er vel ja, klønete av typen meget, vil jeg nok si. Du var glad i disse typene akkurat nå. Det var populært for 10 år siden. Ferie av typen sommer, ble sagt. Det var egentlig aldri morsomt. Men jeg får jo aldri med meg sånt, så her sitter jeg. Jeg spiller jo som en... Sopp? Ja. Skal jeg beholde hesten, eller skal jeg gi bort hesten? Skal du beholde eller gi bort hesten? Ja, ikke gi bort så mye, gi den gratis, men ja, jeg går hit. Jeg ser, ja, du kunne spilt E5. Ja, ja, kanskje. Maybe, baby. Nå begynner det virkelig TikTok her. Cash, sier GG, Sharvin. GG. G, G. Her er det altså så utrolig mye som er galt på en gang, at jeg har knapt sett maken. Men det er noen partier det fortsatt er håp i her, da. Ja, du har håp om meg. Ja, det ser jeg. Du misset også en direkte vinn. Jeg gjorde det, ja. Ja, det har nok dessverre vært mange av de i aften. Det skal du ikke se vekk ifra. Ikke sikkert at det har bare vært vinster jeg har misset, for så vidt. Jeg har nok misset ting i andre veien også. Du holder det gående mot IS? Jeg holder det gående, ja. Men de er ikke beste velgående. Flyter det? Holder flytene? Spørsmålet er om hesten der kommer seg ut igjen. Det vet jeg jo ikke. Her ser du at det går... Det er nesten matt, jo. Ja, nesten, men det er ikke matt. Dessverre, jeg trodde det var matt. Oi, sann! Prøvde meg på et billig triks. Prøvde det på en billig igjen, men det var for så vidt et legitimt forsøk, det, altså. Nei, jeg gir opp. Thank you. GG, som de sier. Ja. Thank you, thank you. Hva er stillingen da? 8 wins, 1 tap, 1 remi. Jeg vet ikke hvor alle disse seirene har kommet fra. Er det folk som har kvittet, kanskje, på grunn av tiden? Det vil jeg anta. Ja, jeg har i hvert fall også opp. Skal vi se. Ja, jeg er litt håp mot Jesus her. Ikke mye, men litt. Håp om å kjempe, altså. Ikke om å klare noe mer enn det. Skal vi se.
Måtte greie ned et kappløp, jeg taper. Sånn. Skal vi se, du har nå, til nå så langt, 8 vinn, 1 remi og 1 tap. 7 ongoing. 7 ongoing. Mm. Så jeg kan jo si at den ene remien der var vel en... Det var en... Det man kaller en kompisremi. Det var, ja, det var kanskje mer enn som så, det var Mercy fra Sandstad. Ja. Mercy det, måtte du jo på engelsk. Ja, nåde. Han viste nåde. Nåde, Remi. Klinger ikke så fryktelig. Nei, jeg... hvis du prøver deg på en barmhjertighetsremi, så tror jeg du er der. Barmhjertighetsremi, ja. Ja. Det var mye mer elegant sagt. Det er også tilfelle, for der var det altså da matt. Jeg er litt spent på den punchlinen til setupen. Vet du hva sjakklokken sier baklengs? Nei, får høre. Får høre, Kolbjørn. Ja. Ellen begår altså en skvis her. Det er alltid kult, men det er meg. Det er jeg som offerer. Jeg må skjerpe meg. Her blir jeg nesten matt snart. Det har gått andre veien. Taktikk, hvis nok. Taktikk, ikke tikk-takk. Taktikk, ja. Ja, ja. Den er fin, den. Litt... Ja, den var fin, den. Fin, den. I likhet med mitt spill, litt for billig, vil jeg si, men greit. Gvein gjør retrett. Men samtidig ikke. For det er den bonden der kommer til å bli spist, og jeg har ingen ventetrekk tilgjengelig. Jeg kan spille F7, selvsagt. Kong G6. Kong G4. Det var vel håpet mitt nærmest at det skulle... Ja, og fortsatt et bittelite håp på seier. Remi garantert antageligvis. Ja, og her er det nok kroken på døren. Er det så ille? Veldig straks. Ja, det her er... Her ser vi litt power av løperparet forresten. Ja da, den hesten er fryktelig par. Ja, den stått der, så kunne jeg kanskje kjempet litt, men den står altså på et helt elendig felt. Så her blir det veldig vanskelig å kjempe, jeg er redd. Ja, han finner kong E6 på slutten der, kanskje? Ja da, han gjør nok det, og da blir det nok en gang slitsomt å spille mot Gwein. Vi kan gå hit. Kan gå til A5, nei, A6 mener. Spørsmålet er om vi har noe mer nøyaktig her, det tror jeg ikke. Antagelig ikke noe mer å kjempe med. Kinger C7, liksom. Ja, men da, kan det liksom holde? Ja, Der. Det er litt irriterende. Kongene blir avskåret. Ja da, det her er ikke bare irriterende. Jeg tror også det er tapt. Jeg mistenker det. Hvis jeg setter springer C7 det beste når jeg kong E7, så spiller du vel det? Ja, den der. Nei, ja, hallo. Jeg løper D6, sitter springer C7. Ja, hallo. Nå må vi ikke være blinde heller. Ikke være helt borte, nei. Det må vi nesten ta den. Det så litt sånn ut i hvert fall. Ja, ja, litt å kjempe med her da. Vi kan spille løper E6, og så står den Jonien der nede. Prøve å... Vi kan kanskje prøve å få den med først. Snapp den opp. Ja, for han kan ikke spille springer C8 på grunn av løper E6. Nei, han har sjakk, så det går fint. Sjakk, ja. Hvis jeg går dit, så går han der, og da er kongen min litt avskåret. Det er litt kjedelig. Ikke sikkert det er krise, men jeg får liksom ikke tak i den der gampelasjen heller da. Hvem er for fart på oss? Den og der, kanskje? Da går det en H-bonen som en kule. Jo, men da henger det på G3. Ja, det gjør det. Jeg prøver det. Jeg må nesten få med brikkene. Den hesten blir jo god igjen da, men la gå. Ellen tok der. Jeg tenkte jeg kanskje kunne gjøre noe annet, men greit. Kommer dragen med løper D6. Det ser også fryktelig sterkt ut. Skal jeg liksom ta på dette her? Det hadde vært helt grusomt. Får nesten bare gønne på her da, og håpe at det går. Gjør nok ikke det. Er det noe bedre her da? Den? Er det bedre av en eller annen grunn? Tviler litt. Han har jo riktig bonde nå, vet du. Ja, det... Eller riktig løper, mener jeg. Ja, alt sånn. Alt etter sånn. Der. Det er tapt, vil jeg tro. Så man går til F4, det hjelper ikke. Jo, kanskje. Nei, kanskje ikke. Uff da. Det blir nok litt for mange tempo her, tror jeg. Gå dit da. Ja. Opp på matta. Opp, ja.
Den, ja. Aktivt og fint. Spørsmålet om jeg skal hit, faktisk. Det er et legitimt spørsmål. Jeg har ikke lyst til å gå inn her. Jeg tror jeg går hit, faktisk. Sånn, prøv å holde fortet der med bonden der. Nå er hesten plutselig blitt ganske god, da. Det er jo trøsten. Slag. Ja. Det var en smell at han hadde den. Da tror jeg det er på tide å åpne sjokoladen. Det har vært på tide en stund, det spør du meg. Jeg har mye madlan her, det var gomlan i seg, men... Nei, vi har jo ikke det, dessverre. Så varer han litt lengre for oss andre. Ja, det er sant. Et! Ja, et, ja. Nå skal vi få en rute. Ja, greit. Næring, ja. Ja, jeg holder god litt. Slapp av, Marie. Jeg har kjøpt en firekløver, så jeg kan ta med hjem også. 2 for 60. Hvis han overlever kvelden, da. Ja, det er mannlig år. Ja, for meg som håper det. Noe annet hadde vært hoderystende. Firekløver er faktisk en undervurdert sjokolade. Ja vel. Er ikke den vurdert ganske høyt? Altså, er ikke den likt godt av meget mange? Ja, den har litt sånn gammelmannspreg, tror jeg. Ok. Har vi et eller annet å kjempe med her? Nei, jeg ser det ikke. Uff, da de sier visst noe om denne sjokoladen. Ja, se her. En gammel sjokkis. Mm-hmm. Vi kan jo kjempe med to bønner under her. Det er det beste jeg finner, dessverre. Ja, kanskje et triks. Den? Springer A6, B4. Og hvis han tar med bonden, så kan du jogge inn. Ja, jeg prøver på det. Tårn D7 ser fint ut, det. Men ikke så gammel mann som mokkabønner, Candice, det er jeg nesten ikke så jeg vet hva er, Kamfer og Kongen av Danmark. Kongen av Danmark, ja. Den pleide familien og kjøperen å være på skitur. Er det en greie å gjette det, altså? Ja, faktisk. Jeg synes ja. Andre var spesielt god, men det hadde en charm. Ja, nei, det kan jeg skjønne da. Ja. Denne her hjertemelkesjokoladen har vært all... Den var value. Ja, den satt godt i på en tirsdag. Ja. Det er mye som gjør for så vidt. Alex mener kongen av Danmark unordert. Ja. Det er altså... Det er litt stor. Det er de som får disse her... ryktene på seg. Uff, det der ser katastrofe. Katastrof. Ja, nei, det er jo selvfølgelig også det. Men, som franskene sier, franskmennene. Franskene. Nå har jeg 2 minutter igjen da, men jeg har på... Frankene. Franken, ja. Horrible. Ja, det har hatt bedre stillinger, jeg skal jo glatt innrømme det. Det har jo ingen... Very horrible. Very terrible. Her derimot er det lystigere, men jeg har bare 4 minutter igjen. Han tok med bonden da. Jeg er ikke sikker på om det her holder. Jeg kan ta den. B slår A5, B3, A6, B2, A7, B1. Han kom inn først, men det bør være mye sjanser, right? Ja, det er det beste jeg har i hvert fall. Mm-hmm. Åh, han er dame H1. Nei! Ja, det var det. Jeg er ikke sikker på om han så det først. Det kan jo godt hende han gjorde. Her må vi nok bare kjempe videre med tårn under! Her er det bonde som ryker og... Nei, jeg tror det meste ryker her nå, egentlig. Jeg lurer på om... Den var litt kjipt da, faktisk. Ja, den var veldig, meget kjipt. Det var nesten litt... Det var et litt kjipt parti mot Gwein, faktisk. Mm. Det var liksom ikke noe særlig som skjedde, så ble det bare kål på slutten. Kål? Jeg må jo regne, Salve. Det er du som ikke får lov til å regne. Ja, det er jo ikke juks at Birger stakkaren regner. Stakkaren må regne. Ja, hvis jeg skal få juksebeskyldninger etter meg, hvis jeg vil regne en variant her, så... Ja, da er det hardt game. Dette er vel det nærmeste man kommer med en såkalt chuck roast. Ja, det er det veldig. Skal jeg bytte dame? Jeg synes den står så utrolig dårlig der. Jeg har liksom ikke lyst til det. Løper D5 da. Løper D5? Ja, den ser bra ut det.
Ja, han går inn. Mesker seg. Ja, må ta mens man kan. Det her er vel snart resignabel, vurderabel. Her er vel snart kroken på døren, ja. Det tror jeg. Det er også et uttrykk. Ja da, ja da, ja da. Ja da, ja da, ja da. Du er bare veldig flink til å finne passende tidspunkt å bruke dem. Tom B7. Dette her derimot kan jo bli... Det var kattens lek med musen, men nå er det bare to bavianer som går frem og tilbake, men det får være greit. Men hvordan skal jeg løse denne floken her da? Konge B2, vinne tempo kanskje? Vinne tempo? Du må jo gå inn og ta med kongen, det er en betydning. Jo, fordi hvis han flytter tårnet nå, så kommer tårn B3, tårn A3. Aha. Very, very smart. Extremely clever. Jeg går på. Clever. TB3 har blitt foreslått. Han tok den, svinet. Da går jeg dit, drar på C6. Cut off horse. Yes. Som du ville sagt på... Du har to bønner der som kan springe da. Jo da, jeg kan jo... Jobbe B5, B4, C3, de kan... Ja, jeg har også en annen trussel som jeg skal... Avsløre senere i sendingen, så jeg ikke får noen tips. Altså, det er et spørsmål. Hvor mye bedre spiller folk av at du faktisk sitter og kommenterer samtidig? Det tror jeg ikke er mye. Det kan umulig være slik at folk spiller bedre av å høre på den jatten-ringen her. Ah, nei, sjakk! Jeg fikk en TB3! Du sier ja, for noe, jeg sier noe. Ja da. Jeg fikk en det der da, jeg vet ikke om det funket, for jeg tror han har springer det... tror han har springer C2 gaffel på tampen der. På tampen! G4 eller? Hvis løper slår, så... da blir det bytte. Byttefest. Ja, min plan var matte. Cash? By the way, det var planen. Aha! Den så han da, så da får vi gjøre noe annet. Vi jogger da. Ja, jogger her. Nei, bonden B5. Bonden, ja. B5, B4, og så C3. Ja, ja. Springerne er vel cut off, er det ikke? Jo. Gikk ikke på trikset vårt. Gikk ikke på trikset, da får vi bare bruke ventilekene. Ja. Nei, blokkert. Så der går ikke, skal vi se. Blokkeringsspill. De spiller sikkert mer profylaktisk når du kommenterer. Cash spiller dårligere, Alex Meinen får god hjelp av å se på hjertingen. Ja, det... Ja, jeg hadde ikke stolt på det, men... Dette her Kasper skulle tro hadde tatt ut fra Hareide Goa. Skjermen spilte dårligere. Bare beklager skjermen, altså. Ja. Det er ikke meningen å... Jeg skjønner at det er ekstremt irriterende å høre på det røret her. Her ble remi mot Frank. Det var greit, for stillingen var ganske lik. Heldigvis er det frivillig å se på, får man vel si. Ja da. Vi får gru oss til den dagen det her blir tvang å se på dette her. Obligatorisk stream. Tvangsstream. Så er spørsmålet nå om jeg kan gyve på med F-bollen her. Jeg gjør det uten å vente på svar. Mhm. Konge E1. Nå, mokke som... Uff, springer E3. Den kan jeg ta, da. Og det er også tårn i all linje. Ja, ja. Plutselig er det irriterende. Nei, men Ellen, det her var jo morsomt lenge, da. Det var jo det. Det var et veldig spilt parti, tenker jeg. Og vi var jo ganske, jevnbyrdige her, vil jeg si. Men du skal få den. Jeg fikk litt tidstrøbbel der, det var det som avgjorde. Er du da? Jeg ble faktisk most, dessverre. Det er vanskelig, kjenner jeg, å spille. Jeg fikk en del kompliserte og kule partier, men det er klart vi som ikke har hengt med i det hele tatt. Mange som spilte godt, og så var ikke jeg helt med selv. 3 games ongoing. Det er ikke min tur i noen av de. Det er Alex, ja, da, det er Modi S, som også faktisk har gått i boks. Ja, her har Mr. Vårsom spilt. Han spilte ikke springer E3 som du foreslo. Nei, jeg likte det. Selv om slag tårn A5, tårn E2, det er jo bare helt døden det og da. Det er jo det. Er det så ille? Ja, han får ikke tak i disse. Gjør han ikke det? Jeg må jo gyve løs med kongen da, ja. Men da kan jeg bare ta disse. Altså. Jo, men da får du ikke promotert den bonden der. Da går jeg bort igjen da. Jeg kan ikke tenke meg at det blir noe annet enn seier, men... Kanskje det er litt stress? Jeg er usikker. Ja, jeg er...
Så spørsmålet om jeg skal gå hit. Osäker. Jeg er osäker, ja. Får gå hit da. Innrømmelse. Du står i tjekke. Ja, tjekke. Ja, og si det da. Jeg sa jo det. Åja, det er ikke du da. Etter det største øyeblikket i mitt liv, Ellen, da håper jeg det kommer flere gode øyeblikk. Ja, det får vi jo alle håpe på, men gratulerer, god seier. Ja, meget bra parti. Tjekk igjen. Tjekk, ja. Det var bra parti, det. Ikke av meg, det var spennende lenge da, det var det. Jeg skulle gjerne sett på det igjen. Ja, det ble etterspurt å gå gjennom... ja, hvilke da? Gå gjennom litt kjapt av Jon Bjørnar, så lurte på om han kunne ta en kjapp gjennomgang av partien etterpå, så om jeg ja, da, vi kan lære noe av det. Her er det sånn her katteleke igjen og drit, kommer vi liksom ikke av gårde her, far der også. Sånn, og så sånn. Og bytte tårnet da. Nei! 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 Han tok den. Han spiller C4 nå. Den trenger jeg heldigvis ikke ta da. Nei. Det er jo greit. Takk. Jeg må bare unngå noe sånt. Ja. Som jeg helt sikkert kommer til å gå rett i. Nå har du påpekt det i hvert fall. Jeg tror det... Ja, det hjelper jo min motstander. Jeg vet ikke om det hjelper meg noe særlig. Forhåpentligvis. Det strømmer inn med gratulasjoner til Ellen i chatten, og det gleder oss jo selvsagt umåtelig da. Det gjør jo det, det må vi innrømme. Flom av gratulasjoner. Ja da. Men skal jeg spille B4 her, eller konge C2, og så prøve å få tak i disse bønna? Er det hesten med? Begynner å få dårlig tid også, når du må... Ja, gjør det, men jeg tenker hesten med logisk, jeg. Uff, da spiller han H4. Gå på her, kommer han med hesten da. Springer D5. Ikke hør på meg. Dette funker. Ok. Hva gjør vi her da? E6, F6, den går på. Den? Altså, så tok han med hesten, ja. Det så jeg jo ikke da. Da blir det plutselig tap mot E-søren, og det var dumt da. Jeg trodde vi hadde kjønns, eller? Det hadde vi jo... Nå kommer armadaen med bønner her, og det blir nok et grusomt endelikt for min konge. Hesten dit, da går vi på. Tjekk, tjekk. Det var jo nesten litt irriterende, dette opplegget her med Mr. Vorsom. Klarer ikke å vinne dette her engang. Nei, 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 nei. Hva driver du med nå da, Jes? Er det bare rør på gang her nå? Kongen har fått det. Går nok ikke da, men la gå. Dame 4. Ha god tid mot Alex da. Det er greit. Har vi litt tid til å avgjøre på. Dette her blir nok dessverre... Ja, tungt. Komme på nå. Komme på nå, ja. Skal vi se. Jeg vurderer å gi meg, jeg. Klarer er du fortsatt å... i spill, du? Nei, du... nei, men for streamens del, tenker jeg. Ja, sånn, ja. Jo da, nei, vi klarer nok det, ja. Det her blir jo... I alle dager, hva skjedde her? Jeg sa jo det, han... jeg misset jo... Du tar på tid nå. Ja, men jeg tar på uansett. Han tok med den. Ah. Så vi får bare gi oss det, tror jeg. Du har spilt Yes. Det var nesten det. Ja, jeg synes ikke det. Du synes ikke det var stille, ja. Nei, jeg taper uansett sikkert, for jeg har så dårlig tid. Her har jeg også dårlig tid. Du må bare... Nå må du bare da på her. Her må jeg bare holde meg og så autoswitch av. Hva skal vi gjøre her, da? Jeg fikk beskjed om at maten var ikke klar enda, så det var bare å bli på stream litt til. Ok, hva skal konsumeres? Det blir en kyllinglår og ris, tror jeg. Bra det. Ja, en fin. Bra det. Potensielt litt peppersaus. Ja, det høres bra ut.
prøve å følge med litt her da. Dette her skal du jo... Jeg har jo et par sekunder igjen her, så er det parti igjen. Så du har heldigvis pluss to da. Ja, jeg er pluss to, ja. Yes. Ah. Nei, men da er det jo andre buller da. Det har jeg ikke tenkt på i det hele tatt. Ja, derfor ga deg pluss to, eller tenkte at pluss to antageligvis var fint. Ja, må bare ikke gå i en sånn her saftig gaffel nå. Det er det eneste som mangler nå. Jeg tror den hesten her er tilnærmet fanget, så det her kommer til å bli... Jeg får så et beskjed om at det blir ikke peppersaus, det blir bernet. Er det biff og bernet? Ja, det er bra. Meget bra. Da ble det seier faktisk, det var flott, bra spilt. Her er right. Vår tur. Et gjenstående, dette ser lovene ut, får man vel si? Ja, det gjør det. Oi, du, her er han særdeles konkret. Ja, det er så ofte jeg er konkret. Det alle vet det. Diffus. Helst så diffus overordnet som mulig. Men her må jeg være konkret. Ja, det blir det siger her. Med to damer. To krumptapper. Misbruker uttrykket med vilje nå. Ja, det er liksom litt i øvrig tatt. Vi er langt forbi det der med korrekt bruk av uttrykkene. Ja. Det er over. Alex, bra spilt med at dette her blir siger til mig. Og deilig dansk. Ja. Går hesten dit, så tar jeg den faktisk. Så provosert jeg. Du skal få lov, men... Ja, men jeg tenkte å ta den, og så bonde slår til F6. Men da tar jeg i hvert fall den. Ja, den hang. Nå, min godeste motstander. Der var det matt! Ok, det var 11 seire, 4 grusomme tap. Kunne vært flere, burde vært flere, og to... Kunne vært ett til i alle fall. I hvert fall ett til, og så Toremia, og så var det noen av de tapene vi kanskje var i nærheten av, men all honnør til de som vant, og kult at så mange var med, ikke minst. Absolutt. Så blir nok det her noe vi gjentar, tenker jeg. Det må vi definitivt gjenta. Det er jo... Altså, hva skal man si? Du så jo det, nå spilte du mot 17 stykker. Ja da, og det ble faktisk... Og det var faktisk... jo ikke, det var ikke sånn at du hadde veldig god tid. Nei, nå satt jo jeg og gjorde ymse, og så hadde jeg jo språkleksjon med deg også. Jo, men også. Det er vanskelig å unngå. Ja da, men jeg må ta opp min kapp at det blir litt sur, så det blir litt tidstrøbbel, men jeg synes alle spilte bra, og det var mer enn nok å tenke på. Savner Osk-lig i koronatiden. Men vi har jo turneringer på nett. OSK-ligen, den er i koronatiden den. Det er vel heller disse her hurtig offer og hurtig lyn som utgår. Vi har en, erstatning på nett til det. Så prøver vi nå, siden vi har litt karantenetid, nærmest hele gjengen å utvide online-tilbudet. Så det kommer masse snacks fremover. I morgen så skal JS streame vår Blitz-turnering på Lichess. Yep. JS begynner klokken 7. Jeg tror også vi skal få inn noen til å streame på, ja, det nevnte jeg i starten også, men ja. På lørdag. På lørdag. Er det Titled Arena 3+0 på Lichess. Så, ja, så det kan jo hende det magiske, hellige trekløver gjør comeback. Cash, det står ikke på terminlister denne gangen, men du finner det alltid på Facebook og på forsiden på offerspill.com. Ja. Der legger vi ut ukens arrangementer som også inkluderer nettturneringene. Ja, det er denne boksen på offerspill.com til høyre. Den vil alltid være oppdatert, og så er det alltid oppdatert på Facebook, og så hender det vi slenger ut litt tweets også. Så ja, Kåbjørn påpekker det. Der ligger det med info. Blant annet her da, i denne boksen. Det er de arrangementene som kommer nå umiddelbart. Skal også nevnes at vi nærmer oss slutten av inneværende sesong. Første ja. Sesong av Offerspill Chess League. Den kommer yes. til å bli spilt ut mars, og så kommer vi til å regne litt på hvem som kommer seieren ut. Og så starter vi opp igjen med en ny sesong og nullstiller alt av poeng. Vi vet ikke noe om kampen, Kolbjørn. Også den kvalikkampen til Elitserien er utsatt på, ja, ja. På ubestemt tid. Så det kommer litt av, info kommer. Ja. Jeg kan jo også nevne, altså, vi skal jo ha en... Vi har ikke kommet ut med noe info på det, men... Ubestemt tid, ja. Vi skulle jo egentlig hatt en turnering her i mai. Vi får se om den... Offerspill Grand Prix 2. Yes, om den går
som man skal, om som man skulle, eller om det blir avlyst, det må vi se litt an, rett og slett, ja. Hvordan ting utvikler seg. Ja, vi kan vel si at vi er litt bekymret, men at vi selvfølgelig håper å få til noe, men vi får se. Jeg har ikke avlyst den enda, i håp om at vi skal klare å gjennomføre det, men vi må bare følge med på ja, den kontinuerlige situasjonen, og heller se hva som skjer. Det må vi gjøre. Ja, så vi vet ikke helt hvem som streamer på lørdag, som du sa, men det blir stream, hvertfall. Det blir stream. Det blir annonsert i alle fall på Facebook, så følg gjerne med på Facebook-siden nå. Det er yes, prøvd å oppdatere så godt som mulig. Altid lurt, og så kommer det også litt annet på sitt faglig påfyll til hjemmesiden i løpet av uka. Mm-hmm. Hvis man har noe ønsker, så er det selvfølgelig alltid mulig å få til det. Magnus Carlsen simultant, det vet jeg ikke om vi kan garantere. Det hadde jo selvfølgelig vært morsomt, men det avhenger av hans timeplan og så videre. Så det kan vi aldri garantere veldig lenge på forhånd, i hvert fall. Det må vi finne ut av litt først. Mm. Men da tror jeg vi kanskje skal på å si takke for oss. Takk for følge. Takk for følge. Hyggelig at så mange ble med og spilte. Det var kult. Og så er vi tilbake veldig snart. Og så er det egentlig bare å følge oss på Twitter og Facebook og på hjemmesiden offerspill.com. Kommer oppdateringer stadig vekk. Yes. Så ses vi, tenker jeg. Det gjør vi. Takk for nå. Takk for nå. Oh,